Altså det spesielt min erfaring fra folk som dypt inne I finans, spesielt I USA, de jo, mange tenker de jo bare interessert I penger liksom, men de jo, veldig ofte så de, ikke sant, de har helt andre, de har mange andre interesser, da, hobbyer som de brennende for, så altså jeg har jobbet sammen med, ikke sant, folk noen av de har satt sammen med fysikere, ikke sant, masse prat om fysikk, ingeniører, folk som opptatt av psykologi, markedspsykologi og så videre og så videre. Vi må jo komme inn på alt dette her og sånt der, hvordan en gartner ender opp på Wall Street. Det jo litt morsom reise. Ja, altså jeg vokste jo på en gård I år, så jeg bor på gutterommet. Jeg flyttet tilbake på gutterommet, for å si det sånn. Så, ja, det gjør det nå. Ja, det var et gartneri da, som oldefaren min og så videre startet. Og da, altså, jeg jobbet der hver sommer og sånn, og tjente opp litt penger, og så fikk jeg en aksje veldig tidlig. Altså, alle kjøpte jo, når oljealderen begynte på 70-tallet, så kjøpte jo veldig mange kjøpte jo aksjer I oljeselskapet, Saga Petroleum og så videre, så jeg fikk en aksje der, og så, da ble jeg litt interessert I aksjer. Når jeg fikk den ene aksjen, så sparte opp litt penger på gården, og kjøpte en konvertibel obligasjon. Jeg visste jo ikke hva det var egentlig, men jeg skjønte det jo senere etter hvert. Og så begynte jeg å kjøpe litt aksjer, og det gikk jo vanvittig bra, vet du. Så det bare gikk jo opp, og jeg liksom satt og leste litt sånn økonomisk rapport og sånn, og trodde jeg kunne dette her, ikke sant? Jeg var 16-17 år og så videre. Og så begynte jeg på gartnerskolen, dette var på kanskje 85 eller noe. Ja. Og så gikk dette, jeg fikk jo veldig bra avkastning, og så gikk jeg ned I sparebanken der da, og så jeg tenkte nå må jeg jo gire opp litt her. Og så sa ja, hun... De kunne jo ingenting om dette her, men de lata som de kunne det. Så de sa, ja, du kan få et lån, men du bør ikke investere I shipping, for det var liksom, men investere gjerne I eiendom, ikke sant? Og jeg var jo ikke sant, 18 år, jeg tenkte, kanskje denne personen vet en del, ikke sant? Jeg vet ikke. Så jeg kjøpte da litt I Bugge eiendom blant annet. Og det gikk jo videre oppover, de investerte på Canary Wharf, bygde opp en del av det som har blitt finanssentrum der borte. Og da gikk jeg på gartnerskolen. Jeg skulle bli gartner da, vet du. Og så, det var før mobiltelefonen. Jeg gikk jo I pausen der I telefonkiosken, ikke sant? Og ringte en megler I Oslo da, og kjøpte litt, det var lang aksjer da, og kjøpte litt aksjer. Og så plutselig en dag så skjedde det noe stort. Hva var det? Jo, det var krakk I 87. Da falt jo Oslo Børs, jeg husker ikke hvor mye, 20-30%. Og noen av de aksjene, spesielt Bugge eiendom og sånn, gikk jo enda verre. Så jeg tappte stort sett jeg tappte hele gevinsten, egentlig som jeg hadde tjent på noen år. Og da fikk jeg panikk. Så jeg solgte alt. Jeg satt igjen med det, altså rett før da hadde jeg tenkt å kjøpe en rød sportsbil, liksom, og den forsvant I suget der. Da. Ja. Og da fikk jeg meg en wake-up call, for å si det sånn. Da skjønte jeg at, ja, jeg skjønner jo ikke dette så godt da. Men så hadde jeg løst I økonomisk rapport der, vet du, Peter Warren. Ja. Han hadde fått med meg at han drev med opsjoner. Han var den første marketmaker I Norge på opsjoner, egentlig før børsen startet med opsjoner. Det var sånn marked utenfor børsen. Og han hadde jo skrevet at du kan jo tjene penger på nedgang, ikke sant? Du kan tjene på nedgang med opsjoner, at det faller. Så da tenkte jeg, dette må jeg jo lære meg. Og da begynte jeg på BI, og så tok en del kurs der, var mest interessert I finans. Endelig kom til opsjoner, så da hadde jeg lest flere opsjonsbøker og alt. Så det var en av de få gangene jeg gikk inn til han veldig dyktig professor eller finanslærer der, og han hadde jobbet I Bank of America faktisk. Så spurte jeg han noen spesielle spørsmål om opsjoner der da. Og han sa da, oi Espen, kan ikke du gi den forelesningen du skal ha med opsjoner? Så jeg ga den eneste forelesningen som jeg lærte på. Men jeg ble veldig interessert, altså for å si det sånn, jeg har litt sånn tendens til å liksom gå all in for et tema når jeg blir interessert I det, I hvert fall en del år før jeg blir... Så jeg leste masse om det, og bestemte meg egentlig for å begynne med å jobbe I opsjoner. Og da var det 91, da hadde jo eiendomskrakket kommet og sånn I Norge, det var skikkelig... Og finansbransjen sleit generelt. Og det var nesten umulig å få jobb, så jeg sendte... det var før internett, så jeg sendte brev til alle meglerhusene I Norge, som var norske I Norge og utlandet, som hadde... Og fikk vel ett intervju som jeg ikke fikk jobb, og så var det DNB som utlyste en jobb.
Der var jo jeg hadde bare bachelor, altså jeg hadde diplomøkonom da, som 3-årig studie, og så de søkte egentlig til siviløkonom, det som master nå nærmest. Så det var masse siviløkonomer der fra BI på den første som plenums om denne stillingen da. Og så kom jeg videre til førstegangsintervju, og det var en sånn psykologitest. Jeg tror de skulle teste litt om du skal tåle litt stress, men så skal du skal ikke være totalt kynisk heller, ikke sant? Du skal ha god etikk, egentlig. Så husker du testspørsmålet? Jeg husker ikke testspørsmålet, men det var det jeg følte på den testen, husker jeg. At jeg følte at her skal de liksom... Så det var kanskje en av tingene å skjønne hva testen dreide seg om. I hvert fall passerte jeg den da, og så ble det vanlige intervjuer etterpå med, ikke sant... Jeg vet ikke, jeg fikk den jobben da, som market maker i dollar fixed income, altså junior da, og så lære opp et par seniorer som satt der. Og jeg hadde ikke hørt om det markedet før, det jo en av de største markedene i verden, og Norge... En av grunnene til at norske banker driver med det jo at du har shipping og olje stort, så de har ofte dollareksponering som de må sikre seg mot. Så jeg lærte masse der, og så må si det, veldig mye som jeg ikke hadde lært på skolen, for å si det sånn. Og så gikk jeg over til Chemical Bank, som var veldig stor i Norge den gangen. Altså de hadde et lite kontor, men Chemical Bank en sånn gammel bank som egentlig var hadde blitt nærmest en tradingbank på renteinstrumenter, obligasjoner og så videre. Så de var en av de største i norske markedet. Så jeg fikk jobb der til å starte som market maker. Altså hva vil det si? Det vil si at du stiller priser til enhver kunde som ringer opp salgsdesken på opsjoner på statsobligasjoner var dette. Og vi var 60 stykker på det kontoret og kanskje 12-13 i dette rommet som drev med trading. Så jeg var der en del år og lærte enda mye mer. De hadde veldig mye kunnskap, spesielt noen av sjefene der som hadde jobbet med dette i USA og London. Og så begynte dette kraftmarkedet i Norge, da. Nordpol og så videre skulle etableres. Og da vi tenkte at dette skal vi kaste oss på. Så jeg fikk liksom i oppdrag å sette meg litt inn i det. Og jeg fikk tak i det som var av data da, og så på det og så videre. Og mange av disse kontraktene på et slags gjennomsnittspris, så du feilberegner usikkerhet hvis du ser på daglig pris, altså for de store aktørene, for å si det sånn. Så jeg ble sendt til New York og pratet med Head of Risk Management, prøve å overtale dem til at vi skulle starte med dette, men de sa egentlig nei, og da tenkte jeg, da startet jeg et eget firma. Så jeg sa opp da, og da fikk jeg fikk tilbudet hvis jeg kom et par dager på jobben, da, så skulle jeg få full lønn fortsatt, så det sa jeg ja til. Så jeg ble det et år ekstra som jeg var der et par dager i uka. Ja. Så da drev jeg litt sånn konsulenting og software og sånn på dette kraft. Og så skrev jeg denne boken, Option Pricing Formulas. Det var min første bok. Dette andre versjonen da. Ja, det drapsvåpenet her. Så det en bok som egentlig bare et oppslagsverk om masse opsjonsprisformler, matematikk og kode. Det et oppslagsverk som jeg egentlig lagde for meg selv først, og som jeg etter hvert publiserte da. Så 30 000, sa du om her i sted? Ja, cirka 30 000. Så de fleste hedgefond og banker har en kopi av den, spesielt de som sitter med koding og lager systemer, eller sjekkesystemer som... Har ikke Nassim Taleb også en sånn opsjonstrading-bok? Ja, han har en bok. Så Nassim Taleb, hvis jeg hopper litt frem i tid, så jeg ble headhuntet litt på grunn av den boka til USA, av et hedgefond der. Ja. Og da kom vi tilbake til Nassim Taleb, i kafferommet der på det firmaet hadde mange forskjellige tradinggrupper og tradingrom da, for å si det sånn. Og jeg var ansatt i den største tradinggruppa der, og i kafferommet der, så en av de første jeg treffer der en kar som liksom hei, jeg husker ikke om jeg sa først eller han sa først, liksom, hei, du Espen, du Nassim? Vi kjente hverandre igjen fra bildene i bok. Vi hadde utgitt bok samme år, 1997-1996. Og ingen av oss var jo noe, altså han blitt superkjent, og jeg en sånn liten peanøttkjent, men altså, han var jo ikke sånn kjent den gangen, bortsett fra altså, blant tradere da. For han hadde skrevet en ganske teknisk bok som het Dynamic Hedging. Ja.
Og han drev da et eget fond innenfor det, altså i samme lokale, så jeg traff jo han nesten hver dag. Han gikk til kafferommet der, og vi endte opp på... Selv om han fra Libanon, så altså, de har jo en del fjell, så han hadde jo kjørt mye slalom i ungdommen. Så jeg og han endte opp om vinteren og kjøre litt slalom rundt New York der. Altså det er jo en del fjell litt unna der. Og vi hadde også mye av samme filosofi, altså på disse opsjoner, altså når det gjelder risiko generelt, da må du egentlig gå tilbake i historien. Altså veldig mange av de som har fått Nobelprisen og så videre, Black-Scholes, som en veldig kjent opsjonsprismodell, de fikk jo Nobelprisen, og for eksempel Sharp, han fikk Nobelprisen for noe innen risikostyring. Alle de teoriene basert på såkalt Gauss-fordeling, som de fleste som har vært på universitetet har jo lært litt om Gauss. Gauss eller såkalt bell-shape, eller altså... Bell-kurven. Ja. Det jo, altså tar man et standard statistikkurs på Blindern eller på en businesskurs, så lærer man alltid om Gauss og hvordan du kjører hypotesetesting og alt dette her. Men hvis du går tilbake i litteraturen der, så var det en som het Wesley Clair Michel. Han var Head of National Bureau of Economics i USA. Dette tidlig 1900-tallet. Han tok mange år med råvaredata. Og selv da antok man at dette var Gauss-fordelt. Ja. Og så fant den, det jo ikke Gauss-fordelt. Det en mye høyere topp enn Gauss-fordelingen. Hva vil det si i praksis? Det vil si at det mye flere dager som det ikke skjer noe. Det veldig stille, typiske, og det jo veldig fint når du trader. De fleste dager kjempekjedelige. Du har tid til å skrive bøker, lese bøker, prate med kollegaer, lage regneark, programmere litt i C++, C-sharp, whatever. Ja. Så det rolig de fleste dager. Og så ansatte han igjen en som het Mills, som forsket videre på dette her. Så det ene den høye toppen, som ikke stemmer med Gauss, at det mye, altså i forhold til teorien, så det mye flere dager det helt stille og kjedelig. Men så fant man at det også var en del, han Mills, som gikk videre og forsket på dette her, på 1920-tallet. Også mange flere dager med ekstreme bevegelser. Altså de skjer sjelden, men oftere enn den Gauss-fordelingen tilsier, altså børskrakk og den type ting. Yes. Og så, det jo litt rart da, altså her får man Nobelpriser på 70-tallet for å bli omtalt i alle universitetsbøker, for noe som, ikke sant, skal du ikke sjekke empirien først? Ja. Det var en som gjorde det, var Mandelbrot, så det Mandelbrot som gravde fra mange av disse gamle kildene som jeg nevner nå. Mandelbrot, han jo veldig kjent for fraktalgeometri og så videre. En veldig kjent matematiker, han bodde like ved meg. Han døde for en del år siden, altså i god gammel alder. Så han sa at han gikk, det har han skrevet om, han publiserte litt på dette, han fant det samme. Gauss-fordelingen stemte ikke. Han gikk rundt på konferanser og skrek til disse finansprofessorene. Ikke sant? Dette stemmer jo ikke det du sier. Du må jo sjekke dataene først, du kan ikke bare lage en teoretisk modell. Altså men det spørs jo, ikke sant? I akademia så spørs det jo hva du ute etter da. Altså Fisher-Black, som også var en del av denne Black-Scholes-modellen som fikk Nobelprisen, han sa det jo veldig klart, han var sjef for Goldman Sachs Equity Research, og han var veldig nøkt, altså han hadde vel såpass mye tilknytning til de som jobbet på tradinggulv og så videre, at han skjønte begrensningene i disse modellene. Så han sa noe sånt som at det som gjør en sånn modell kjent, altså i akademia, ikke sant, om du klarer å overtale akademiske kollegaer, til å sitere det? Ja, til å sitere det og så videre. Det ikke så mye om det interessant i praksis. Nei. Så ikke sant, skal du bli kjent i akademia, så det å overtale andre professorer, og gå rundt på finanskonferanser med professorer, ikke sant, og si at dette veldig viktig og så videre. Yes. Men ikke sant, du overtaler naturligvis nødvendigvis ikke praktikere på den grunn da. Men vi da inne på teorien også med fat tails og den type ting? Ja. Det vi inne på dette. Så disse som sagt, oftere store børskrakk enn det, altså det ren teori, altså hovedteorien tilsier. Det kalles på, som du inne på, populærspråket, og i praksis, stort sett om vi jobber i finans, fat tails. Fete haler på norsk. Og det en bokstavelig talt fete haler? Ja.
Så du ser da på sannsynligheten på halefordelingen, altså den litt tjukkere, hvis du ser på empiriske data, og det finner du just, det liksom ikke unntak at masse studenter har sett på det, altså på uendelig mye, altså råvarer, ikke sant, aksjer, obligasjoner, valuta, dette overalt. Folk kan se for seg Bell-kurven nå, eller hvis du ser for deg Bell-kurven som en kvinnepupp, så det sånn du følger puppen på vei opp over brystvorta, veldig fin pupp. Det en veldig fin pupp, ja, og så det kanskje litt spist å være en pupp, og så følger vi puppen nedover, og på vei akkurat før puppen flater ut og møter brystet, der ligger fat-tailen. Stemmer, og det sannsynlighet, altså, det veldig lav sannsynlighet, men den mye høyere enn disse Gauss-fordelingene skal tilsi. Så på 80-90-tallet så hadde du en hel gjeng med folk, selv fra topput, ikke sant, MIT og så videre, altså jeg vet ikke om, nå skal jeg ikke, men fra toppuniversiteter som kunne, ikke sant, de kunne alle disse Nobelprisformene inn og ut, og fikk jobb i finans, men de kunne jo ikke praksis, ikke sant, så du hadde en del, da, og de ikke sant, har du tatt en sånn executive MBA og sånn, så ender du kanskje i ledelsesposisjon, da, selv om du ikke har noe særlig trading-erfaring. Ja. Og så Men det er ikke finans såpass brutalt der at det litt sånn som med trafikken, at de dårligste de faller ut av Ja, de faller ut, men de dårligste kan være der veldig lenge, og altså de kan lure seg selv, og ofte lurer de seg selv også. Du kan starte for eksempel et fond, og så du kanskje en bedre salgsperson enn du i å virkelig forstå markedene. Og så tror du på disse Gauss-fordelingene og så videre, og så kjører du en strategi altså den strategien funker i normale markeder. Altså normalt når det ikke børskrakk. Og så har du for eksempel plutselig 5 års bra track record, fantastisk track record. Og så får du inn enda mye mer penger, og så går det 10 år, og du går enda bra, så står det omtalt i avisen, ikke sant, et fantastisk fond, og så går det 15 år, og du enda bedre, og så kommer det kanskje børskrakket etter 15-20 år da. Og da mister du ikke bare det du har tjent de siste 15-20 årene, for da du også størst. Det ofte da du tar mest risiko, da mister du, flere har da mistet mer enn det de har tjent, ikke sant, de 15-20 årene, og ofte det andre folks penger da. De forvalter jo, altså hvis det dine egne penger, så de kanskje litt mer forsiktige, og noen utnytter dette kanskje også kynisk, det skal du ikke utelukke. Altså finans, nå det jo sånne filmer som Exit og Wall Street og alle disse her, som liksom viser at du har sånne veldig gjeng med rasshøl, for å si det. Gjeng med rasshøl og innsidende og sånn, men altså min hovederfaring fra storfinans at finans veldig regulert, og det viktigste for disse store firmaene å ikke gjøre noe ulovlig. Så, altså, ikke sant, de prøver å ikke på all mulig måte ikke få inn folk som driver med noe ulovlig eller innsidehandel eller noe sånt. Bare for å ta det fat-tail-ting, bare for at folk forstår det. Ja. Og gjerne komme med et eksempel, men det fat-tail noe som veldig usannsynlig kommer til å skje, og skal vi si ringvirkningen av det enorme, og det kan være typ i form av tap og gevinst. Og der ligger det jo enorme muligheter, men dette her var liksom noe som ikke folk skjønte eller forstod før langt opp på 1900-tallet. Ja, altså tidlig i 1900-tallet så var det noen som forstod det. Det var også en svensk matematiker og astronom, for dette finner du også dette finner du ikke bare i finans. Han fant det i astronomiske data, og det var også en statistiker, Arne Fischer. Altså hvis du går inn i Excel, så finnes det en funksjon som heter kurtose, som såkalt fjerdemomentet. Altså den har, det kurtose over et visst nivå, så det såkalt fete aler. Det kan du teste ut. Og han som het Fischer kurtose som kom med dette her en statistiker altså, han skjelte ut Gauss etter noter på 1920-tallet. Og samme det var egentlig ikke ute etter Gauss. Gauss var jo en briljant matematiker, ingen tvil om det. Men han sa blant annet the blind, altså de blinde altså de sauene som følger Gauss, som ikke tenker selv, ikke sant? Så det som ofte problemet at du har en saueflokk som, altså det noen som blir liksom får litt sånn hero-status, fordi de har gjort noe fantastisk egentlig, de har vært briljante i matematikk og så videre, men så ser man ikke svakheten i modellene. Men så var det en del tradere, altså opsjoner spesielt, opsjoner jo en rett, men ikke en plikt til å kjøpe noe, et derivat, altså derivat jo noe som
ikke et sånn helt grunnleggende finansinstrument, men altså, det et instrument som påvirkes av det underliggende. En opsjon en rett, men ikke en plikt. Derivatopsjon det samme? Derivater bredere. Derivater dekker også futures, forward-kontrakter, renteswapper og så videre. Opsjoner en av disse derivatene. Og opsjoner har vært handlet i flere tusen år. Altså, i Norge startet man først med, altså Peter Warren var den første med å starte med aksjeopsjoner, valutaopsjoner handlet vel før det. Og da kort sagt, da better du egentlig på at noe skal gå ned, altså mot markedet? Opsjoner kan du bette om noe skal gå opp eller ned. Du kan bette om det skal ligge stille. Du kan bette om noe skal ligge i en viss range. Opsjoner gir mye mer fleksibilitet. Opsjoner egentlig verdsetting av fleksibilitet, og en opsjon har fleksibilitet. Og vi kan komme tilbake også senere, altså hvordan politikere gjør tabbe med å gi bort fleksibilitet, for de skjønner ikke at fleksibilitet kanskje har verdi, uten at de tenker ikke nøye nok over det i strømmarkedet, som vi kan prate om litt senere for eksempel. Så, men altså det en del opsjonstredere, altså de gode opsjonstrederne, altså de som hadde jobbet en del opsjoner og så videre, de skjønte ganske tidlig at her feilpriser man denne halesannsynligheten med de som bare følger modellen teoretisk. Ja. Og Nassim var en av de som virkelig lagde et fond bare basert på dette. Altså at her feilpriser man halesannsynligheten. Altså man undervurderer sannsynligheten for børskrakk. Men han prøver ikke å finne, altså en del gjør den tabben, de tenker, ok, da kommer jeg bare med en bedre modell, og så skal jeg finne den, jeg ser på for eksempel empiriske data, så skal jeg finne den sannsynligheten for børskrakk. Ja. Det egentlig det litt bedre enn å stole blind på den teoretiske modellen, men selv da, altså du har så få børskrakk, så altså hvis du har de siste 50 år, si at du hadde børskrakk i 1987, og så hadde du 2008 og så videre, si at du har 3-4 avhengig litt hvordan du definerer størrelsen på et børskrakk, si at du har 4-5 observasjoner. Det finnes ikke noe egentlig statistikk som kan si veldig mye basert på 4-5 observasjoner. Statistikk basert på liksom store talls lov. Så vi vet bare at modellen stemmer ikke. Og da det hvordan bygger du en strategi altså det det som veldig mye av min trading og når jeg har jobbet for disse store institusjonene, så har jeg egentlig basert meg på masse av de modellene jeg skriver om og så videre, de stemmer ikke så bra. Så hvordan setter du da opp en strategi som gjør at at når den modellen ikke stemmer, og det under børskrakk. Hvordan tjener du da penger? Og Nassim har jo kalt dette, han har skrevet en egen bok, han har skrevet flere bøker om dette, Fooled by Randomness, som det var en av de første bestsellerne hans, og så var det Black Swan. Ja. For Black Swan et annet ord på disse plutselige ekstremhendelser som de fleste ikke forutser, for å si det sånn. Så det en del opsjonstredere, og Nassim var en av de første som altså mange hadde en del hedgefond hadde dette som en tilleggsstrategi, men han var kanskje en av de første fondene i verden som hadde dette som en ren strategi da. Går det da ut på at du taper bitte litt hele veien til du får den store payouten? Typisk vil du da en ren, så du vil typisk tape litt, akkurat som du sier, du vil tape litt måned etter måned, typisk litt. Altså du blør penger, som vi kaller det. Bleeding theta, altså theta et ord for tidsverdi. Så du taper litt penger hver måned. Og det veldig vanskelig å forklare til en investor, vil du investere i noe der, her kommer du til å tape 1% neste måned, og kanskje 0,5% den måneden, og så 0,25% neste måned. Og sånn kan det gå i et par år, så du kanskje plutselig ned 15%. Hvorfor skal jeg investere i noe som taper 15% liksom? Yes. Men så tjener du da kanskje plutselig 50, 60, 70, 80 eller over 100% når dette børskrakket skjer da. Eller flere 100%. Men så det jo selvfølgelig, så det du taper hver måned, det forskjellige teknikker å prøve å redusere det på da, sånn at du tjener på disse store bevegelsene. Og det ikke bare børskrakk, dette kan også være på enkelte aksjer, altså plutselig hopp til oppsiden. Altså spesielt for eksempel teknologiaksjer da, som plutselig får et kjempehopp til oppsiden. Og du prøver ikke her å spå
Altså vi som driver med dette, en del som sitter og plukker aksjer, de prøver å spå ofte noe om aksjen, ikke sant? Kommer de med noe veldig bra teknologi snart? Jeg prøver å time det, jeg tror de kommer med, jeg hører de skal lansere en ny sånn databrikke nå, ikke sant? Jeg tror den kommer til å bli revolusjonerende, jeg kjøper litt aksjer nå. Du vet ikke, men du tror kanskje det da. Mens vi tenker, vi vet ikke dette her. Jeg sitter her, jeg vet ikke dette her. Men jeg vet at teknologiaksjer, de driver ofte med ikke sant, å finne på ting. Og da prøver jeg å finne opsjoner da, som altså jeg prøver å kjøpe den halesannsynligheten rimelig. Har du noen eksempler på noen kuler du har gjort deg på akkurat dette? Jeg har vært mest sånn global makrotrading, som de sier. Altså det vil si at jeg er mest opptatt av av det totale globale markedet, så jeg er egentlig mest opptatt av disse børskrakk, og jeg har vært litt sånn, så jeg har liksom tjent mest på når det er turbulent og krakker litt i forskjellige land og så videre. I 2000, jeg spådde jo egentlig, altså jeg spådde ikke, men jeg mener du kan si litt om når det er økt sannsynlighet for børskrakk, ikke, altså det vil si at du tror at det fortsatt ikke, altså for det er veldig lav sannsynlighet, så du sier mest sannsynlig blir det ikke børskrakk for eksempel til neste år. Ja. Men sannsynligheten er litt høyere enn den har vært de siste 5 år for eksempel. Så nå, og kanskje prisen for å kjøpe en sånn opsjon er rimeligere enn den har vært de siste par årene. Og da kanskje du gjør det da. Det høres ut som 2 forskjellige filosofier, en kortsiktig og at Fat Tails er ekstremt langsiktige. Ja, det er 2, og de kan også kombineres da. Altså veldig mange i markedet ligger jo, ikke sant, de er long, det er pensjonsfond og så videre, og kanskje oljefond og så videre, de ligger jo stort sett long aksjer, ja. og long obligasjoner og så videre. Altså de går i flokk, så når det virkelig skjer noe, så kan de tape mye. Altså oljefondet er vel stort sett ugira, altså de kjøper for penger de har, men det er veldig mange fond har jo også belånte investeringer. Oi, ja. Og da blir det sånn rush mot nødutgangen når ting flapser. Når det krasjer så blir det rush mot nødutgangen, og alle må, ikke alle, men mange må likvidere, de får margin calls og så videre. De som har lånt dem penger krever at nå må du betale tilbake litt, fordi de ser at collateral, som er for eksempel aksjer, altså sikringen for lånet, er falt i verdi. Så da får du ofte, og selv ting du skulle tro går opp, i et børskrakk, for eksempel, det kan være gull for eksempel, du tenker gull er veldig sikkert, har ofte en tendens til å gå ned når det skjer, på grunn av at folk likviderer også det som, altså de fleste sitter jo kanskje på aksjer, og så har de litt gull, og så har de litt obligasjoner og så videre. Altså de må likvidere ofte det som har gått bra, altså, eller det som ikke har falt så mye. Så kortsiktig får du liksom alt, så når du har virkelig børskrakk, så pleier egentlig omtrent alt å gå ned, alt av aksjer, og det finnes fond som har hedget seg, som ikke taper, og de blir ofte likvidert, for folk selger ofte også det som er best, for de har tapt så mye på andre ting. Med slike uvanlige tider som det her, hva vil det si da å være robust, og så er du en ekstreme grad av robust som er antifragil? Ja, robust vil si at du rett og slett har hedget posisjoner. Hedging kommer fra faktisk, hvis du går tilbake helt til å bygge en hekk for å beskytte, ikke sant, avlingen din mot rådyr og vind og så videre. Ja. Såkalt hedgefond, altså nå hedgefond er nesten alt mulig rart i dag, men altså et gammelt klassisk bruk av ordet hedgefond var egentlig et fond som kanskje var long aksjer, men de sikret seg mot tap. Hvordan gjorde de det? De kunne da typisk var å kjøpe litt opsjoner, altså nærmest som en forsikring. Og de opsjonene, du taper veldig lite om det går opp, du taper litt, men altså, blir det børskrakk så tjener du mye, så det er liksom klassisk hedging, det er å kjøpe litt opsjoner på porteføljen. Og ja, det er det en del som gjør da, men de fleste ligger, og veldig ofte er det at folk kjøper forsikring. Altså mange tenker, jeg skjønner jo når det blir børskrakk, tenker de, men jeg kommer til å føle det før det blir, ikke sant? Du tenker du er litt smartere enn de fleste. Så du tenker, jeg vil ikke sløse bort penger på en sånn forsikring før det begynner å skje noe. Men da blir det ofte veldig trangt i døra, og da går prisen på forsikringen opp. Altså da kjøper du egentlig en dyr forsikring. Ikke sant? Det blir som hvis det begynner å brenne i en by der det er masse trehus, så tenker du nå skal jeg kjøpe brannforsikring liksom. Det er ikke så lurt, for
da får vel altså nå det ikke sånn marked at du kan løpe og kjøpe den på 2 minutter, men altså sånn det i aksjemarkedet. Så du ser veldig ofte at når det begynner å falle i aksjemarkedet, så går prisen på forsikring opp. Og veldig mange liksom, de løper etter, ikke sant? De kjøper kanskje til og med forsikring omtrent når børskrakket over, og da kjøper de prisen på maks, og da det jo sånne som har kjøpt dette på forhånd som selger. Da dumper de forsikringen som de har tjent mye penger på. Så det robust. Robust bare at du ikke taper noe særlig da. Altså du har, i hvert fall at du ikke taper mye, du taper mye mindre enn de som ligger bare vanlig long index, for å si det sånn. Der du ganske robust, du taper mindre, og du har en annen, altså at du ikke har gira porteføljen, du har ikke belånt porteføljen. Og så har du det Nassim kaller for antifragil. Da tjener du til og med, altså når det går ille, når det går ille og stormen kommer, så det ikke bare at du står imot den, du tjener faktisk penger på den. Og det jo en veldig behagelig dag. Du sover veldig godt om natta, da, for andre går liksom, de har kanskje regnet på, ja, ikke sant, vi et normalt børskrakk, så taper vi, ikke sant, la oss si 30%, da, og da overlever vi. Men ikke sant, det et sånn megabørskrakk, kanskje som det ikke har vært siden 1930-tallet for eksempel, da var det jo, ikke sant, markedet falt jo med, eller det var egentlig et bear market, da hadde falt liksom en 80-90%. Da, ikke sant, vi ferdig. Men ikke sant, en som har en sånn antifraudalshistorie, han egentlig bare glad hvis det skjer, altså, ikke på vegne av samfunnet, altså, fan, det ikke noe at du, men ikke sant, sånn verden da, altså, folk mispriser disse tingene, og du kan gjøre det antifragil, så det jo en veldig behagelig, men altså det har en kostnad da, at du typisk, du sliter når markedet helt normalt. Og mye av dette jo også med bonus, altså mange tar den motsatte, altså de fleste gjør det motsatte, de kjøper noe de tjener penger på kort sikt, altså kort sikt da prater jeg liksom noen måneder fremover. For det det mye lettere å overtale investorer, pluss at bonusordningen i finansbransjen veldig ofte at det årlig bonus. Så ikke sant, en del tenker jo, nå vet jeg ikke hva som inne i hodet deres, men enten så skjønner de ikke dette helt, eller så de litt kyniske, de tenker liksom, denne strategien vil jo sannsynligvis funke de neste år i hvert fall, eller kanskje 5 eller 10 år, for det så, ikke sant, børskrakk kommer jo sånn i snitt, jeg vet ikke, for det så få datapunkter, men la oss si hvert 20 år da, for å bare kaste ut et ord. Så tenker de, dette går jo bra, jeg vet at dette kommer til å gå på, og dette jo andre folks penger, så da får jeg en veldig bra bonus i år, og så går det til helvete, så får jeg sparken, og så tar jeg et år fri, og så begynner jeg et annet sted, liksom. Så sånn det nok en del som driver, vil jeg tro da. Men så det mange som ikke skjønner dette her, så... Men kan man ikke ta dette her over i en sosial kontekst også, det å være antifragil, altså man ser jo folk i nyhetsbildet som blir angrepet, og så virker det som nesten uansett hva du kaster på disse menneskene her, så vokser de i popularitet, de vokser i anseelse, de har et nesten sånn usårbart renommé, så man kan se på noen som maktpersoner, kjendiser, den type ting, at jo mer som blir kastet på dem, jo sterkere blir de. Ja, det kan være noe der, altså at de... Ja, altså du får jo litt tjukk hud etter å ha overlevd en del også da, så at det jo liksom å ikke gi seg med en gang kanskje også, jeg vet ikke. Men hvilke prinsipper bør man etterstrebe da, for å være robust og antifragil? Det ene som sagt giring, altså å ta for mye lån og gire opp investeringen jo veldig risikabelt. På en annen side så har det hvis vi kan prate litt om pengesystemet senere, så det en del som tyder på at du kanskje bør ha belåning på grunn av hvordan pengesystemet i samfunnet Ja. Men i utgangspunktet for mye belåning, så altså, hvis du har belånt med 90% og det faller 15%, ikke sant, så det jo out of business. Ja. Så det den enkleste, altså ikke ha for høy belåning. Det andre altså det å kjøpe opsjoner, rett og slett. Altså, eller dette prat om, det ikke hvem som helst, det såkalt salgsopsjoner da, som beskytter deg. Eller så det å, du kan shorte, altså du kan jo prøve å time dette da. Altså noen føler at hvis du sitter der hver dag og følger med, så det kanskje, men det veldig uklart om hvor folk, altså børskrakk har en tendens. Det var en studie for mange år siden, en som het David Bates, der han kunne trekke ut fra, altså om han kunne trekke ut fra opsjonspriser noen sannsynligheter om markedet forventet børskrakk. Det var før 87.
Og da, det var en del, da var det mye som tyder på at selv opsjonstradere som kan veldig mye om dette, de forventet liksom økt sannsynlighet for børskrakk, men det var i begynnelsen av 87. Og da, så de kjøpte opsjoner da, og forventet børskrakk sannsynligvis. Men ikke sant, som igjen, da du taper penger hver måned, du blør litt penger, og så kom ikke dette børskrakket, og så kjøpte de ikke nye opsjoner, og så kom jo børskrakket, ikke sant? Børskrakket kommer jo typisk, det stille før stormen. Det gjelder også typisk i finansmarkedet. Ikke alltid, noen ganger er det litt sånn, det ikke noe fasitregel her, men ofte det altså. Ja. I hvert fall en periode før børskrakket, så det stille før stormen, der det faktisk veldig billig å kjøpe opsjoner. Yes. Så, men har noen som har gått inn i materien, altså ta 2 år da, med data før 1987 og 2008 for eksempel, så kan man lære noe av det og se, det noen mønstre der, eller hver krise sitt eget liv? Mønsterne jo ofte at det har vært selvfølgelig et bull market i forkant, og at faktisk opsjonsprisene, som vi kan se gjennom noe som kalles implicit volatilitet, det et mål på om forsikring dyr eller ikke, så kan du se at den ofte lav i forkant. Så det liksom forsikring folk kjøper ikke forsikring når ingen tror at det skal krakke, for markedet en stor saueflokk egentlig da, til tider. Og ikke sant, hvis alle tjener på det, så ønsker du å være med på det, og du slenger deg på. Forstår økonomer og finansfolk seg på risiko og fat tails? Og Nassim Taleb fortsatt litt sånn uglesett i deler av finans? Når Nassim var jo en av de Mandelbrot publiserte litt om det, og så Nassim har jo, etter min mening, klart den største, den som har publisert mest og gjort dette tilgjengelig for folk flest, og pluss at han har tatt dette over i flere områder enn bare finans, generelt at dette viktig for mange beslutninger og så videre. Og når han begynte å publisere om dette, så husker jeg var på noen sånne hedgefund-middager, og da var det liksom en del som mente dette var liksom litt tull. Og så traff jeg liksom noen av de samme 3 år senere, når bøkene hans begynte å bli kjent og sånn, og da var dette en selvfølge. Det litt sånn, ikke sant? Det liksom ja, først ignorerer folk deg, ikke sant? Og så begynner de, og så sier du feil, og så sier de til slutt, nei, dette var jo obvious, dette skjønte jo vi også, ikke sant? Jeg tror faktisk ironien at han faktisk skriver om det i boka, hvor opplagt ting virker i hindsight. Ja. Og så det en del som, det mange som leser bøkene hans, som egentlig ikke skjønner dem, etter min mening da. En ting å lese, en annen ting å klare å skjønne det og ta det over i praksis. Og min erfaring, spesielt fra universitetssektoren, når jeg reiser rundt på litt forskjellige universiteter, jo at veldig mange akademikere, de ignorerer jo dette her. Så de kjører jo fortsatt disse kursene om Gauss, de tar jo ikke dette inn i bøkene sine, noen gjør jo det, men så det jo blitt mye bedre. Det en del universiteter og sånn som kjører litt egne kurs på dette her. Så det ikke liksom noe hemmelighet lenger, for å si det sånn. Men det veldig mange som ikke lærer om dette her, og spesielt utenom finans. Det stort sett de som studerer opsjoner som virkelig lærer om dette og risikostyring. Hvis du ikke tar kurs om risikostyring i finans, og en del kurs om risikostyring i finans, lærer du ikke om dette her. Og veldig mange av de som sitter med andre fagområder, så lærer de ikke om dette her. Og dette, han astronomen Carl Charlie fra Sverige, han skjelte ut Gauss allerede på 1920-tallet og sa at dette stemmer jo ikke, for disse dataene jo ikke Gauss, det var fete haler og så videre der. Og jeg husker når jeg var i New York, så gikk jeg, der det fantastiske bokhandler i forhold til Norge. Det jo, en grunn jo at det det 8 millioner innbyggere i New York, så ikke sant, Oslo kanskje 1 million, ikke sant? Så du har fantastiske bokbutikker. For eksempel en stor nede på 18. Street eller noe, så det liksom bare om science, ikke sant? Du har en stor seksjon om medisin, finans, astronomi og så videre. Og da, jeg leste også en del om kosmologi, og det var en sånn kjempetjukk bok som var publisert rundt da, om fordeling av galaksehastigheter. Ja vel. Og den sa liksom at dette jo en sånn fordeling som egentlig var normalfordelt. Men dataene stemte ikke. Det skrev boka, dataene var jo ikke normalfordelt, men da sa de liksom, nei, her må vi bare ha mer data. Modellen riktig. Og så gikk det noen år, så skjønte de at nei, dataene var jo riktig.
og modellen var feil, ikke sant? Og samme var det i finans. Altså, hvorfor fikk disse folkene Nobelprisen, ikke sant, på 70-tallet, eller de fikk dem senere, men altså modeller som kom på 70-tallet, som de lagde på 70-tallet. Det var da folk som, samme da på 60-tallet, så var det folk som så på dataene, og de stemte ikke med modellen, altså det var fete alder, og så sa de, nei, dataene stemmer jo ikke, modellen må jo stemme. Så ikke sant, det sånn veldig arroganse da. Ja, og du går liksom all in på noe som har veldig store konsekvenser hvis du tar feil. Ja, og det jo da de som ofte driver i akademia, for ikke sant, i praksis så må du være litt mer ydmykt. Ikke sant, på akademia kan du holde, altså det gjelder som sagt å overtale kollegaer og andre professorer, og det kan du gjøre en del år, kanskje selv etter at det men i praksis så vil du jo tape mye penger da, hvis du, altså det det som fint med finans. I finans får du, men det kan ta 20 år, så der får du feedback fra markedet til slutt. Ja. Det med apropos Big Bang, hva tenker du om det? Big Bang, jeg jo en av de få, jeg faktisk en kritiker av Big Bang da. Det jo en del, nå hvis du googler nå, så det jo en del fysikere rundt omkring i verden som stiller spørsmål. Det en del, ikke sant, det en del spørsmål om denne mørke energien og alt dette her. Så vi kan jo komme tilbake til, det jo også en sammenheng mellom fysikk og finans her. Altså, egentlig, når jeg gikk på videregående, så hadde jeg liksom null interesse for fysikk. Jeg tenkte, jeg vet ikke hvorfor. Og så jeg fikk egentlig veldig interesse for fysikk når jeg begynte å jobbe i New York en del år. Det var det første fondet jeg jobbet i, så var det for eksempel en fysiker der som jeg pratet veldig mye med. Og så det mye av matematikken som går over i hverandre. For eksempel, altså hvordan beskriver du aksjer som hopper rundt litt sånn tilfeldig? Da går vi tilbake til biologen. Det var en biolog, Brown. Det var en fyr som satt på 1800-tallet en gang og satt og så i mikroskop. Jeg var også veldig opptatt av mikroskop når jeg gikk på videregående. Jeg kjøpte meg eget mikroskop og sånn. Og der ser du, hvis du tar en vanndråpe da, fra springen, så ser du, ikke sant, hvis du tar det under 500 gangers forstørrelse for eksempel, eller 1000 ganger som du kan gjøre, så ser du masse partikler. Eller du vet ikke at det partikler, du ser masse ting som beveger seg rundt. Du tenker kanskje, dette bakterier eller hva det for noe? Ikke sant? De ser ut som de svømmer rundt i vannet der. Og det viser seg at dette altså, selv om du bare tar, altså det noen støvpartikler da, for å si det sånn, det finnes jo masse ting hvis det ikke destillert vann. Og det ikke bakterier da, altså, det kan være det også selvfølgelig, men altså, det små ting som treffes av vannmolekyler og beveger seg sånn tilfeldig. Og så var det en som heter Berslyer, som lagde en av de første som skrev om opsjoner. Han tok doktoravhandlingen på opsjoner år 1900 i Paris. Nå uttalte jeg navnet hans feil selvfølgelig, men sånn det bare når du ikke fransk. Så han var den første som lagde matematikken for dette her. For han trengte å prise opsjoner. Dette var år 1900. Og Einstein, da i 1905, han visste ikke om Berslyer, for Berslyer han ble ikke noe kjent for dette her, altså i den gangen. Han jobbet litt på børsen og så videre. Han var egentlig fysiker, men han ble ikke noe kjent akademiker eller noe den gangen. Einstein, selvfølgelig, som ble veldig kjent, han skrev et paper i 1905, altså det året han hadde liksom det fantastiske året til Einstein, 1905, da han kom med special relativitetsteori og så videre. Han hadde også et paper om Brownian motion, som altså matematikken for kaos eller randomness, tilfeldige bevegelser, som også veldig viktig for selvfølgelig partikler i fysikk. Og matematikken identisk egentlig. Så derfor det, altså, og mange fysikere, i hvert fall en tradisjonell, hvis du tar tradisjonelle økonomistudier, i hvert fall hvis du går tilbake i tid, så var det ganske lite matematikk i økonomistudier, hvis du går tilbake på spesielt 80- og 90-tallet og så videre. Ja. Men fysikerne, de kunne jo mye mer matematikk. Så spesielt jeg har sett lite av det i Norge, men spesielt i USA så det veldig mange fysikere som jobber. Jeg vet, det en liten prosentandel, men det ganske mange fysikere som jobber på Wall Street, for å si det sånn. Men Wall Street jo ikke bare gata Wall Street. Wall Street jo liksom hele Manhattan og hedgefondene som ligger rundt og sånn, som regnes som Wall Street, altså de som handler på børsen og store aktører på børsen da. Ja.
Så der det mange fysikere, nå sporet jeg jo helt av, så hvor var vi igjen? Jeg har et spørsmål, vi har snakket om matte her, og det jo bare bla i bøkene dine, så det sånn, dette jo ganske, for en legemann, veldig avansert matte, og jeg har jo sett litt av de andre arbeidene dine og sånn også, men det jeg lurer på, sånn, med deg personlig, allerede liksom, når du begynner å handle aksjer i starten, for du virker som at du har utrolig peiling på kalkulasjon, men Er du egentlig sånn vel så mye et intuitivt menneske? Altså, det mye du caller på intuisjon, eller du mest på kalkulasjon? Jeg veldig mye på også intuisjon, og det vi har noe som kalles arbitrasjeprinsippet, som veldig, det kanskje det viktigste matematiske prinsippet i finans. Arbitrasje betyr jo, hvis du kan, den enkleste form for arbitrasje hvis aksjen Apple handles for en pris i London og en annen pris i New York samtidig. Ja. Og du veldig kjapt kjøper den hvis den høyere i London, da, så kjøper du den i London og selger den i New York. Det den enkleste form for arbitrasje. Ja. Og noen kan gjøre det på high speed trading selv i dag, men de fleste kan ikke gjøre det. Men så har du, når du kommer på opsjoner og sånne ting, så må du gjøre mye mer komplekse beregninger for å eventuelt finne arbitrasje. Så du, nummer 1 å sjekke at det ikke noen særlig arbitrasjemuligheter der. Så der bruker du matematikken, og der det en del robuste prinsipper. Hva vil det si? Det vil si at matematikken faktisk stemmer i praksis. Men når du kommer over det nivået, det det første liksom du på en måte sjekker da. Automatiske systemer som ofte gjør det da. Du bygger systemer som gjør det. Og så så må du må ofte ha syn på et eller annet i markedet. Enten, du må jo spå litt. Du må enten, de som driver med kjøper aksjer, de må ofte spå om aksjen skal opp eller ned, ikke sant? Eller hvilke aksjer de skal plukke. De må lese, nødvendigvis ikke spå da, men de sitter og leser kanskje årsrapporter og så videre, og setter seg veldig godt inn i disse selskapene. Det gjør ikke jeg, men jeg må ha noe, det jeg driver med å ha syn på usikkerheten. Hvor stor skal denne usikkerheten være? Vil det være større usikkerhet i den globale økonomien for eksempel neste år, eller det økt sannsynlig for store svingninger? Og der også det mye intuisjon da, basert på erfaring, men også studere, der kommer det over på dette med studere pengesystemet, makroforhold i økonomien. Og det som forundrer meg litt i Norge fikk jeg inntrykk av at såkalt teknisk analyse, sitte og se på sånne aksjechart, ikke sant, om det spesielle formasjoner, det noe som heter hode-skulderformasjon og så videre. Ja. Ikke sant, dette fikk jeg inntrykk av var helt latterliggjort i Norge. Og jeg latterliggjorde det selv. Jeg husker jeg skrev en av de første artiklene jeg skrev i Dagens Næringsliv når jeg ikke kunne noe om det, når jeg jobbet i DNB, så latterliggjorde jeg en kar som mente liksom at teknisk analyse kunne ha noe for seg. Men når jeg jobbet i USA, så jeg veldig mange av de store traderne. De bruker det som tilleggsverktøy. Og det ikke... Der kommer det litt inn på markedspsykologi, ikke sant? Det ikke det at noen av de nødvendigvis tror at det en spesiell formasjon, men det skrevet massevis av bøker om det, ikke sant? Si en sånn hode-skulderformasjon da. Så det ikke, det mange som tror at dette stemmer ikke, men de vet at mange andre ser på det. Så ikke sant, hvis mange andre ser på det, og dette, når den såkalte skulderen brytes, når aksjekursen går gjennom skulderformasjonen, så skal det, ikke sant, da det fare for fall. Så da tenker de, det bedre å selge ut nå, for ikke sant, det mange andre som ser på det. Ja. Men det også gjort studier på dette, sånn som i Journal of Finance var det en studie på dette her, og de fant ut, men ikke sant, ofte de studiene som gjort av akademikere, de litt sånn på overflaten da, så de får liksom ikke virkelig testet ut hva praktikerne gjør. Men den fant ut at i de fleste markeder så kunne du ikke bruke teknisk analyse, men den fant ut at for eksempel i valuta så hadde det litt for seg, og renter. Og grunnen til det var at der har du ikke profit-optimerende aktører. Hvem det som ikke tenker på profitten i markedet, som store i markedet? Det sentralbankene. Sentralbankene ofte inne for helt andre grunner å påvirke markedet, altså legger ut enorme obligasjonslån, eller trekker inn likviditet, eller trykker penger. For de tenker på kanskje stabiliteten i økonomien, eller skal redde ut banker etter en finanskrise. De tenker ikke at, sentralbanken tenker ikke her skal vi prøve å tjene mest mulig penger inn til sentralbanken. Så de på en måte når du skjønner
Ja, som en mulig, det kan du kanskje fange opp. Så den artikkelen selv, en akademiker som var veldig skeptisk til teknisk analyse, mente at dette kanskje, nå ikke jeg noe stor tilhenger av teknisk analyse, men jeg sier, altså veldig mange store brukere, de bruker liksom en masse forskjellige ting sammen. Så det liksom, jeg sier at trading part science, og så det part art, ikke sant? Det kunnskap, og det litt kunst da. Og kunsten den lærer du best ved å jobbe i praksis. Som en god kunstner. Ja. Og noen har talent. Altså jeg har jobbet folk sammen jeg jobbet sammen med noen juniorer, ikke sant, som liksom sa opp etter et par måneder, fordi de sa at de tålte ikke stress, ikke sant, fordi du handler jo ofte for ganske store beløp, da, og spesielt i USA så kan du jo få fyken hvis du taper en del penger, fort, ikke sant, på samme dagen. Her det en pappeske, putt sakene inn i denne, og så kom det ut, vi har en sikkerhetsvakt som, det har ikke skjedd med meg, altså, men det har jo skjedd sånne ting. Så noen blir jo veldig nervøse, du må ha litt sånn, det ikke for alle, men for meg det veldig, altså det et veldig lite stress. Selvfølgelig akkurat når det skjer ting, så må du jo jobbe hardt, da, for å si det sånn, altså når det et børs, altså hvis du skal. Og du må være fokusert. Det også, jeg ser, det noen som ikke som eller, altså du bør trippelsjekke. Altså skal du handle $100 millioner med en viss, på en viss pris og så videre, så må du selvfølgelig sjekke at du har riktig null når du legger inn hvis du legger inn en null for mye og så mye. Men altså, mange datasystemer sjekker dette litt automatisk, men du skal være fokusert. Så når du jobbet i Wall Street, og det sånn, kan vi også sammenlignes med der hvor de beste av de beste, kanskje sånn Silicon Valley med teknologi, at du møter en toppdivisjon med elitespillere som hvor man kanskje veldig mange innenfor finans også møter sine likemenn, og for første gang kanskje møter noen som bare enda mye vildere og har et helt annet nivå enn seg selv. Både kanskje arbeidsmengde, erfaring, intuisjon, selvsikkerhet, alle disse tingene vi har pratet om nå. Men sånn, hvordan vil du beskrive kulturen på Wall Street på godt og vondt? Også på de beste miljøene som jeg jobbet i, så der hadde sjefen skjønt at liksom ingen best på alt. Så de ansatte folk med veldig forskjellig bakgrunn. Det var for eksempel, ikke sant, det satt en matematiker som var, og som var liksom talent, som hadde liksom fått som hadde gjort masse bra i matematikk i ung alder, og, ikke sant? Og så var det en fysiker kanskje, ikke sant? Og så var det noen som var, og så var det, ofte har de et par advokater da, men det var heldigvis lite av det den gangen. Og så har du noen som veldig mye markedserfaring kanskje, og det finnes jo fortsatt de som, det var jo mye mer vanlig når jeg startet, at det var folk selv som bare hadde kanskje videregående eller ett år på business school, som hadde liksom startet veldig tidlig og lært. Du har alle Nerder, karismatiske. Og ikke minst nerder vil jeg si. Altså, USA mye bedre på å fange opp nerder. Så det litt kult, du går rundt i rommet, altså, det en del sånne spesielle karakterer da, som ikke sant, en kar som, ikke sant, han ser aldri i øya, han sitter alltid sånn og prater, men ikke sant, som helt rå på matematikk, men altså jeg sier ikke det altså, matematikere sånn, men jeg sier det en del sånne litt rare nerder, men de fanges opp spesielt av denne hedgefund-industrien, fordi de ser verdien av disse folka. Men så Hollywood fokuserer i stor grad på det karismatiske grådigperende da, det vel kanskje der kanskje bedre underholdning ut av det, jeg vet ikke. Ja, jeg tror det mer at det gir jo mye mer underholdning. Så ikke sant, de fleste av disse firmaene, det jo ikke sant, det kjedelig, for altså, de holder seg helt innenfor, det en del som tror ikke sant, det eneste måten å tjene penger på liksom, men de holder seg helt innenfor loven. Det går mer på, men matematikk, du hadde jo såkalt dette ordet quant, som altså folk som gode på matematikk, som driver med trading eller lager modeller for de som trader. Det kom voldsomt på 90-tallet egentlig. Men altså det var et ganske nytt ord. Vi skrev, jeg og en kjent matematiker og finanskar, Paul Wilmot, i London. Vi skrev en artikkel på slutten av 90-tallet. Vi kalte det noe med quant, og da måtte vi fjerne ordet quant, for det var liksom
det var ikke, de akademikerne sa, dette jo ikke et ord, og nå det jo, ikke sant, nå kan du google, så får du bøker, My Life as a Quant og så videre, som var skrevet av for eksempel Durman, som tok over som sjef etter Fisher Black i Goldman Sachs. Så disse kvantene, altså det var jo en eksplosjon, altså disse derivatene, altså de matematiske modellene, de hadde kommet, allerede startet på 1900-tallet, men det var egentlig, ifølge meg og Nassim, det som virkelig skjedde her, var jo egentlig ikke, det var et gjennombrudd, det som skjedde var at du fikk datamaskiner på 80-tallet, altså tilgjengelige, Wall Street kunne kjøpe ganske store datamaskiner på 80-tallet, ikke sant, de var dyre, men... Yes. Og da kunne du, disse modellene, ikke sant, før du kunne ha datamaskiner, så du kunne ikke, skulle du regne ut alt dette for hånd, så ville du ta en time, og ikke sant, da hadde markedet beveget seg i mellomtiden. Så plutselig kunne du programmere inn dette i en datamaskin, og få i løpet av minutter eller sekunder et svar. Ja. Og jeg hørte, jeg vet ikke om det stemmer, men de sa, i hvert fall det, hvis du liksom kunne programmere inn Black-Scholes, som alle masterstudenter i dag, i hvert fall alle mine masterstudenter lærer, ikke sant, alle dem kan det, altså ikke, i hvert fall legger inn i Excel da. Men kunne du programmere det på 80-tallet, så var du liksom garantert jobb i Goldman Sachs omtrent, hørte jeg, og det kan stemme, for det, altså, da fantes det ikke liksom regneark og så kom det masse nye såkalt noe som heter eksotiske opsjoner, det opsjoner på gjennomsnitt og så videre, som brukes mye råvarer. Alt dette kom på grunn av, altså nå hadde man datakapasiteten, og da var det bare å videreutvikle modeller på alle mulige spesielle instrumenter. Så da hadde masse plutselig, Wall Street hadde et enormt behov for folk som kunne matematikk, men du skal også kunne finans. Det en del som, ikke sant, hvis du noen som litt for nerdy og stoler for mye på matematikken, altså de går også ofte feil, for de kan ikke den praktiske biten. Altså når disse modellene ikke stemmer. Men den typiske beslutningstageren, som ofte jo kanskje blant de viktigste personene, nesten overalt i næringslivet også, var det en spesiell type? De som sto for beslutningen? Altså spesielt de amerikanske, de som står for beslutninger, det traderne som liksom nærmest sjefene altså seniortraderne jo sjefen i firmaet, altså seniortraderne i noen av de største bankene tjener jo mer enn, ikke sant, toppsjefen når de har gått år. Og de jo ofte på en måte, altså det ingen som, de redd for å miste de, så det ingen som... Altså for eksempel på dress, altså da kommer du inn på kleskode for eksempel da, altså hvis du drar på, altså det endrer seg, nå det kanskje annerledes nå, men altså den gangen så var det liksom, hvis du jobbet på salg, ikke sant, så gikk du i en fin dress, du skulle over og få en pensjonsfond til å investere i et fond vi hadde, eller, ikke sant, de går i fine dresser og så videre, og de som var junior-trader, ikke sant, de satt der kanskje med slips og skjorte, men så det var jo en av de virkelig topptraderne, var en fyr som hadde mistok han for en uteligger, ikke sant, han var jo den som tjente mest for banken, ikke sant, for han kunne jo gå, han trengte ikke å barbere, han kunne gå, ikke sant, han kunne gå i fillete klær om han ville, ikke sant, altså det var jo litt sånn, ikke sant, når du genererer mye, så kan du gjøre hva du vil da, for å si det sånn. Ja. Hva var det mest ekstreme du så i løpet av de årene du var der da? Det mest ekstreme var, det var diverse finanskriser da, du hadde jo Argentina, altså akkurat når jeg begynte i USA, så var det jo denne Argentina-krisen, faktisk akkurat når jeg begynte i min aller første jobb, men da skjønte jeg ikke hvor, altså i DNB, i 91-92, så var det jo, da hadde jo altså alle disse landene, Norge, Sverige, altså i Europa, de holdt en sånn fast, da fokuserte alle sentralbankene på, viktig for bedrifter at vi har en veldig stabil valuta. Valutaen skulle ikke bevege seg mye mot hovedvalutaer som dollar, pund, og den gangen var det ikke euro, men Deutsche Mark. Så Norges Bank for eksempel, de holdt en veldig stabil sånn kursbånd mot disse tingene, og Sverige også. Og så skjønte jo, men så Sverige gikk ikke, altså økonomien gikk ikke så bra, det skjønte jo da en del store fond og banker i utlandet, dette stemmer jo ikke, det går jo ikke så bra, valutaen skulle jo egentlig vært mye svakere. Så de begynner da å shorte valutaen, hva vi shorte vil si, altså de låner svenske kroner, og de har jo, dette store firmaer som lett kan låne penger til en rimelig kostnad, og så låner de og så selger den.
Og de begynte å selge kroner, men Riksbanken i Sverige skulle holde et stabilt nivå. Så de må da kjøpe når masse utlendinger selger kroner, så må de kjøpe dem for at ikke valutakursen skal falle. Og for at en sentralbank skal kjøpe valuta, så må de bruke, du kan ikke kjøpe svenske kroner for svenske kroner. Du må kjøpe svenske kroner for eksempel for pund eller dollar, du må ha en annen valuta. Ja. Så dette det utenlandsvalutareservene. Så de hadde da pund for eksempel, de hadde dollar og så videre, ofte det med dollar man har, så de kjøpte dette her da, ja, bare selv til oss, vi kjøper det og holder denne kursen som vi har egentlig lovt markedet. Men det en sånn regel som sier at ingen større enn markedet, ikke sant? Selv om en sentralbank stor, så det ingen som større, markedet mye større, for det alle aktørene, ikke sant? Så det var masse som kastet seg på og mente at denne svenske kursen var for... Og da går de tom for... Riksbanken i Sverige, de kan ikke trykke dollar. Det det jo sentralbanken i USA som kan gjøre. De kan ikke trykke pund, de kan bare trykke svenske kroner, men svenske kroner ubrukelig, for de kan ikke kjøpe svenske kroner for svenske kroner. Da har de ett våpen til. Det renten. De kan gjøre det dyrt å låne svenske kroner. For da, de som skal selge svenske kroner som ikke hadde svenske kroner, de kan låne dem og selge dem. Og jeg pleier å ta det eksempelet, jeg gir et sånt kurs i London hvert år, og så pleier jeg å spørre alle de som kommer der, og det veldig mange som sitter i markedet, men de kanskje 35 år, så de har ikke vært med så lenge. Så spør jeg, hvor høy tror du renten i Sverige gikk en gang når det var virkelig turbulent? Og da får jeg kanskje, noen sier kanskje 20%, 25%. Nei, den gikk til 500%. Googler du, så Washington Times, så du at Washington Times 1992, så var det renten i Sverige 500%. Dette såkalt overnight-renten, det en veldig kort rente for en dag. Ja. Så de lengre rentene var kanskje rundt 20%. Og det var siste våpen de brukte for å prøve å stoppe, men de klarte ikke selv det. Markedet større, så det kollapset, de måtte devaluere. Som gjorde at masse importbedrifter slet. Og så, neste angrep var jo på Norge blant annet. Ja. De så at også oljeprisen var lav i Norge da. Norge tjente ikke så mye penger. Og Norges Bank skjønte jo, de prøvde litt samme, de satte opp renten, de brukte valutareserver. De skjønte ganske fort da kanskje at dette kunne de ikke motstå, så de valgte å devaluere. Når var det? Dette var 92. Ja, 92. Har de nå da rutine for at hvis lignende situasjoner oppstår, så gjør man XYZ? I dag, mener du? Ja. I dag, det det som litt interessant. Så sentralbankpolitikk og sentralbanksjefer og så videre, de har jo, og finansminister og så videre, de har en tendens til å henge seg opp i det regimet, den politikken som har vært ført en stund, og tror at det nå har vi funnet svaret. Så inntil 92 og rundt der, så var fokusen på nå skal vi holde veldig stabil valutakurs. Det det som viktig for småbedrifter. Da kan en importbedrift planlegge, ikke sant? Du vet at du skal kjøpe Toyota-biler og få inn på lager. Du får bilene nå, så skal du kanskje betale om 3 måneder. Det det viktig å vite valutakursen, ikke sant? Så de la vekt på det. Men så siden hele dette rakna, og George Soros, han regnet jo på Bank of England, det en annen. Så selv i England rakna også dette her. Så hele Europa, som hadde fokus på at stabil valutakurs var det viktige, plutselig falt den sentralbankpolitikk tankegangen der, som var alle sentralbankministre var enige at det dette som måten de skal drive sentralbankpolitikk på, det bare kollapsa. Og så gikk vi over på dagens system, som la disse valutakursene flyte helt fritt. Sentralbanken skal knapt røre de, i hvert fall i Norge og sånn. Og så skal vi fokusere på dette inflasjonsmålet da. Ja, det kommer vi til. Jeg må bare spørre, var du på Wall Street og .com-boblen og... Stemmer. Ja, var du det? Da var jeg på Wall Street, da hadde jeg vært der et par år.
Og det husker jeg godt, for jeg ble prøvd, det var helt crazy, ikke sant? Alle som kunne lage en webside omtrent, de kunne jo starte et selskap, da. Det var jo brudeselskap.com, vi hadde jo folk som slutta, for eksempel for å starte brudeselskap, altså på engelsk selvfølgelig da, brudeselskap.com liksom, for da fikk de fikk jo masse penger til, ikke det at de solgte så mye brudeting kanskje, men de fikk jo masse penger til det selskapet. Og jeg ble prøvd headhunta over til et sånn .com-riskselskap. Altså, det var mange som sluttet på Wall Street også, som startet .selskaper. Ja. Jeg traff jo for en del år, og etasjen over oss i et svært bygg der, det var et svært .com-selskap som flyttet inn, og kjøpte nye datamaskiner til 400 personer eller noe. Og nå var vi virkelig nærme .com-krasjet, og så kom .com-krasjet, altså bare 2 måneder fra de hadde kjøpt nye datamaskiner og ansatt flere hundre nye, da, så måtte de bare sparke alle, og du kunne få liksom 10 datamaskiner, altså det var sånn, alt var på Fairsail da. Ja. Og det var jo, så .com-bommen jo, altså det var, ikke sant, og det kom jo noe godt ut av det, men altså når du har en sånn boble, altså dette startet jo flere år i forkant. En boble jo, altså, da det ofte, ikke sant, det noe nytt, det noe ny teknologi. Og det kom jo noe bra ut av det, det kom jo Google, ikke sant? Det kom jo Facebook later og så videre. Du har masse, altså internett jo stort, og det kom jo masse store selskaper ut av det. Men altså når den boblen vokser, altså i begynnelsen, og inntil den sprekker, så det jo når det sånn euforia, så det jo masse som kaster seg på dette, som kanskje ikke kan noe særlig, ja. Eller som ikke har noe, ikke sant, noe veldig nytt å komme med. De bare sier, og de slenger rundt seg med buzzwords. Og så kommer realiteten, ikke sant, de fleste her har ikke noe, ikke sant, de driver bare med, eller at de har noe, men at det en konkurrent som tar over alle, ikke sant, sånn som Google har tatt over mye av søkemotorene. Og så faller de andre ut, og da får du en sånn, altså folk skjønner at, oi, de får en sånn, ja, det blir et lite børskrakk, eller, og for eksempel en jeg kjente, altså han hadde jobbet i finans som trader, han var med å starte en av disse andre søkemotorene, og de ble jo tilbudt $1 milliard, og han var en av de få partnerne i det selskapet, og så traff jeg henne noen år etterpå, da angret han, de hadde ikke solgt på $1 milliard, altså det var, ikke sant? For hvor skal du, hvis det et selskap du har, og de hadde jo noe, de hadde en bra søkemotor, ja, som var populær, ikke sant? De hadde et bra selskap, og de hadde sikkert blitt tilbudt $10 millioner og $50 millioner, og da hadde de ikke solgt, så da var de glad, ja, vi solgte ikke på $50 millioner, det var bra, nå det jo $1 milliard, ja. Kanskje, nei, vi skal jo kanskje ha $5 milliarder, men ikke sant? Så krakket det, og hele selskapet forsvant da. Så han var tilbake i trading da. Altså han levde bra, altså, men det sier jo ekstremt. Hvor ekstremt dette kan gå. Og rett før toppen var det jo ingen som tenkte det. Altså da var jo dette selskapet verdt $1 milliard, og dette jo over 20, det jo snart 30 år siden. Og det glemmer man ikke. Alle de selskapene som mye verdt nå og sånt også, kan være borte om 2-3 år. Så det kan være noen få som... Så jeg tenker litt nå, altså nå har du flere tilsvarende muligens bobler, men altså at du har en boble betyr jo ikke at du skal... At du har en boble, det betyr jo ikke at du skal nå, at den kommer til å sprekke nå. En boble vil jo typisk vokse mye mer før den sprekker. Så ikke sant, å begynne å for eksempel shorte, altså selge, altså låne og selge aksjer i et selskap, eller hele indeksen på noe, si at hvis du tror tech-aksjer, eller altså quantum computing, eller et eller annet det boble. Det veldig farlig, for eksempel, altså, de sier at markedet kan være irrasjonelt mye lengre enn du overlever, altså solvent, som de kaller det i USA. Så ikke sant? Men du kan, der kommer det opsjoner litt inn da, for opsjoner har begrenset nedside og nærmest ubegrenset oppside da. Men hva mener du de største boblene akkurat nå da? Jeg tenker at det kan være flere bobler nå. Jeg skriver litt om det i den nye boka med Wall Street Short Stories. Så skriver jeg litt om en boble som jeg mener, det dette med quantum computing og quantum finance. Det veldig mange selskaper nå som har startet, altså de siste 10-15 årene, som har startet
Ja, de starter et eller annet med kvantum. Det veldig mye bruk av kvantum. Altså at de starter med, og ikke sant, mange av de har falt spesielt i USA, så har de fått inn ikke sant, alt fra $10 millioner til hundrevis av millioner til milliarder av dollar. Og de driver kanskje med noe. Men altså, grunnen til at jeg er ganske skeptisk til det, at jeg har egentlig drevet mest med fysikk de siste 15 årene faktisk, teoretisk fysikk. Og dette, altså, alt av quantum computing basert på quantum mechanics, altså kvanteteori, som kom på 1920-tallet og så videre, av Schrödinger, Heisenberg og så videre. Men så har vi en annen teori som gravitationsteorien til Einstein, som også altså gravitationsteorien til Einstein stemmer veldig bra med observasjoner og så videre, på I hvert fall det vi kan, mest av det vi kan måle, ikke kanskje alt, men ja, så å si alt. Så ikke sant, den stemmer, også den kvantemekanikken, den stemmer veldig bra når du må gjøre målinger på partikler, altså atomnivå og elementærpartikler. Men så får de ikke disse to teoriene til å stemme sammen. Det liksom en av de største uløste problemene i fysikk. Det liksom å såkalt få en unified teori, der du får kvantemekanikk og gravitasjon til å bli en teori. Så det betyr, ikke sant, enten så det noe som mangler i gravitasjonsteorien her, for du må gjøre om en av teoriene da, eller kanskje begge. Ja. Og min mening som en del, og dette ikke noe jeg har tatt ut fra lufta som jeg bare har sittet og tenkt ut. Det en del fysikere som mener at faktisk, de fleste mener at det kanskje gravitasjonsteorien som ikke komplett, men jeg henger på at det mer kvantemekanikken stemmer ikke helt. Og det var en artikkel forrige dagen en av de mest kjente britiske populærvitenskapsmagasinene som igjen refererer til vitenskapsartikler da, som sier at det liksom, og det sa jo Feynman også, det ingen som skjønner kvantemekanikk, altså selv om matematikken komplisert i seg selv, og jeg føler at jeg skjønner mye av den etter hvert, og det mange som skjønner den 100%, matematikken, men ikke sant, så har du alle disse rare ikke sant, tingene at en partikkel kan være to steder samtidig før den observert, og så videre, og så videre, og så videre. Ja. Og så det, ikke sant, hvis du plutselig, altså hvis den teorien på en måte bryter sammen da, eller ganske inkomplett, når du klarer å unify den med gravitasjon, så også veldig mye av disse kvantecomputing-firmaene som lover, kan være at det ikke stemmer. Så altså, du kommer ikke til å få til dette her. Og Einstein jo med Lindy også. Ja. Det ikke det? Jo, det må jeg tenke litt på. Jeg bare tenkte på sånn ren og skjær kronologi, at Einstein sin teori har jo stått i veldig mange flere år enn kvanteteorien. Ja, denne Einsteins teori, 1916 kom jo gravitasjonsteorien. Ja, kvanteteorien kom jo veldig samtidig da, altså, og det spørs når du starter den, men altså, det var jo 1920-tallet, så... Ja, det var det, ja. Men Einsteins teori, altså, den jo på en måte... Altså en planet, eller lysavbøyning da, og så videre, som, altså hvordan lyset bøyer seg med gravitasjonsfelt. Det liksom noe makroskop, du stoler liksom mer på noe du kan se med øynene da, enn noe du bare ikke sant, måler med noen instrumenter som igjen du tolker, som du gjør i kvantemekanikk da. Som andre typer bobler da, det jo folk flest har jo spekulert i eiendomsboble, hvis vi skal holde det her hjemme i Norge da, og så det jo krypto, jo en evig bobledebatt. Ja, vi kan godt prate litt om det. Da mener jeg, da bør vi kanskje innom penger, hvis vi skal prate om krypto og eiendomsmarked og så videre, så må vi nesten innom, etter min mening, først litt innom pengesystemet. Jeg vet ikke om vi skal ta litt om det. Ja, kjør. Så altså... pengesystemet i dag såkalt fiat-penge, de kalles for fiat monetary system, fiat-pengesystem. Hva vil det si? Det vil si, altså går du tilbake historisk, så har det vært mange ulike pengesystemer i verden. Altså en av de eldste jo gullstandard, ikke sant? At du rett og slett hadde gullmynter. Og en av fordeler, altså hva det som skal til for at du har, altså før du hadde penger så kunne du bytte, så var det byttemarked, ikke sant? Du produserer melk, jeg produserer egg, jeg gir deg et egg, og du gir meg en flaske, jeg gir deg 2 egg, og du gir meg en flaske melk, ikke sant? Du har kuer, og jeg har høner. Og så bytter vi. Det jo, men ikke sant, det litt tungvint, for
plutselig så reiser jeg litt, du naboen min, ikke sant? Så reiser jeg et stykke og skal kjøpe melk av en annen, og så liksom ta med egg over lang avstand og så videre, kanskje, og han kanskje ikke interessert i egg engang, kanskje han ute etter tømmer som ikke her, men da så man innførte penger da, for et medium of exchange, altså et byttemiddel. Og ikke sant? Og de pengene da har jo verdi, du kan jo kjøpe egg, melk, tømmer for dem og så videre, så du må ha noe som folk stoler på. Så hvis jeg bare kan lage uendelig mye penger, og da kunne jeg kjøpt alle eggene inn, og så ville ikke jeg ta de pengene tilbake, jeg bare tok alle eggene inn, ja, ikke sant? Det ville ikke du stole på. Men gull har den egenskapen at det finnes veldig begrenset mengde av det på jorda. Hvor mye gull finnes det på jorda? Det finnes faktisk, hvis du tar de mest vanlige gullmyntene såkalt 1 unse gullmynt, det 31 gram, de cirka sånn størrelse. Og hvor mange finnes det av dem på jorda? Det finnes bare det finnes cirka 8 milliarder, en per person bare. Så ikke sant, det veldig lite. Alt gull på jorda kan du lagre i 10 000 kvadratmeters, 10-12 000 kvadratmeters lagerbygg. Det alt gull som finnes. Så det veldig lite gull på jorda. Det den ene egenskapen. Det andre at hvis du har penger og ønsker å spare dem, så bør jo ikke de bli, ikke sant, det var hvis det var ikke papir, for det brukes så mye, men det kjøtt da. Hvis kjøtt var brukt som penger, så ikke sant, etter 2 år så det råttent, selv om du saltet, det ikke noe verdi lenger, det bare bein igjen. Mens gull, det har en veldig spesiell egenskap, at det kan lagres nærmest uendelig, selv om du legger i vann, hva som helst. Og det korrigerer ikke som andre metaller. Stål, hvis du har stålpenger, ikke sant? Hvis du ikke passer på de ligger ute en stund, så vil de ruste bort. Ja. Så det ene at det begrenset mengde. Andre at du kan lagre det veldig lenge uten at det endrer karakter. Og at det ganske lett transporterbart, og det har jo med verdien, det lite, så trenger du veldig lite, da det lite, da det lett å transportere. Så gull ble tidlig en av de mest brukte pengemidlene, og også sølv til en viss grad. Det finnes jo mye mer sølv på kloden, og sølv kan også forvitre litt, men sølv har også vært brukt veldig mye som penger, men også andre ting som sjøskjell og så videre. Men det har en del ulemper, og frakter du gull så kan du bli rana, ikke sant? Noen bare tar alt gullet ditt. Så man begynte etter hvert å tenke at du utstedte sertifikater på et papirlapp på at som utstedt av noen du stoler på da, som, ikke sant? Jeg kan lagre gull i han ene i byen som har et sikkert hvelv og en øks som han tar 20 med der, står klar. Han tar vare på gullet, han skriver ut en lapp, ikke sant, at jeg har 5 gullmynter. Og så kan jeg dra, og noen tar den gullmynten, så ikke sant, den lappen, hvis noen raner denne, så mister den verdi, for den liksom linket til meg som person. Ja. Så du skaper et mer effektivt pengesystem for transport og så videre. Men da begynte de som lagret gull, de begynte også å tenke at så begynte dette lånemarkedet da. Hvis mange satte inn gull der, så det jo ingen av de som tar ut, det skjer jo omtrent aldri at alle tar ut gullet samtidig, så de kunne begynne å låne ut gull. Så det flere teorier hvordan lånemarkedet startet selvfølgelig, men i hvert fall man begynte å få utlån og så videre. Det såkalt fractional gullstandard, da har du ikke gull bak alle pengene, du begynte å få et papirsystem og det har vært flere perioder der pengene har hatt gull bak. I USA var det frem til 1970-tallet faktisk. Da har du noe fysisk bak pengene, du har noe som de fleste mener har noe verdi. Ja. Men historien viser at dagens Fiat-pengesystem har ingen fysiske ting bak verdiene. Dagens pengesystem, det ikke noe, du kan ikke veksle inn dollar eller kroner i gull. Det basert på at du stoler på myndighetene, at dette har verdi, og så det såkalt legal tender, det vil si at det pålagt. Hvis jeg går og skal kjøpe med en kaffe og et wienerbrød, så de pålagt å ta kontanter. Nå var det en periode en del ikke gjorde det, men nå har jo Norges Bank pålagt, de har begynt å håndheve den loven da. Så nå kan du egentlig komme med kontanter de fleste steder og kjøpe deg noe.
For det såkalt, så det det andre, og staten jo, så det pålagt betalingsmiddel. Ulempen altså når du har sånn fiat-pengesystem, så kan, altså hvis du har gull, så eneste måten å få tak i mer gull på jo altså gruvevirksomhet. Og alt gull som allerede tatt opp av jorda veldig lite I forhold til det du klarer å ta ut av en gruve på et år, altså verdens gruver, så pengemengden ganske stabil. Men med såkalt fiat-pengesystem som vi har I dag, så det hvem det som skaper disse pengene? Jo, det flere aktører. Det ene staten, altså, eller sentralbanken kan øke pengemengden, og staten kan ta opp lån. Dagens penger egentlig lån. Det det kreditt. Men det også de privatsektor. Privatsektor kan ta opp penger. Så altså, en av ulempene med dette systemet, som selv Keynes var inne på, hvis du går tilbake og leser, så har han et par linjer der, jeg gjorde dette for mange år siden, gikk gjennom hva Keynes sa om dette her. Og så hvis vi La oss ta et veldig enkelt eksempel nå, for å prøve å skjønne dette her. Så la oss starte at jeg produserer egg, du produserer melk. Du produserer 2 flasker melk om dagen, og jeg produserer 2 egg om dagen. Og så starter vi en ny økonomi, vi vil ha penger, så vi starter en ny økonomi her. Vi starter med 200 kroner. Du får 100 kroner, jeg får 100 kroner. Jeg ønsker et glass melk om dagen til eggene mine, så jeg kjøper hver dag av deg en flaske melk, gir deg 100 kroner, og du kjøper et egg av meg, gir meg 100 kroner. Så prisen holder seg 100 kroner konstant, vi bare bytter dette her. 100 kroner, du har 100 kroner, for du fikk 100 kroner I går, og så videre. Yes. Men så sier jeg, ok, jeg også sentralbanken. Så sier jeg, nå øker jeg pengemengden til 400 kroner, altså den var 200 kroner, nå øker den til, det betyr 200 kroner til. Og jeg gir deg 100 kroner, så nå har vi 200 kroner hver. Og da bare prisene går opp til, nå har jo du dobbelt så mye penger, jeg har dobbelt så mye, og du vil bare selge en flaske melk om dagen, jeg har fortsatt det samme produksjonen. Så prisene går opp til dobbelte. Men altså for oss, det var stor inflasjon. Prisene doblet seg, men det har ingen betydning for oss. Du får et egg om dagen, jeg får en flaske melk om dagen. Prisene bare doblet seg. Men det ikke sånn det skjer I dagens verden. Det som skjer at jeg sentralbanken. Jeg kommer litt videre inn på det. Nå er jeg litt for enkelt for å skjønne grunnprinsippene her. La oss ta det samme eksempel på nytt. Nå dobler jeg pengemengden. Fra 200, som det var først, til 400. Men jeg gir ikke deg noe. Det beholder jeg selv. Nå er jeg 300. Ja. Du fikk ikke noen av de, for jeg jo makta her, ikke sant? Og nå tar jeg, du tenker, og du har ikke fulgt med så godt, så du vet liksom ikke at det noe særlig mer penger I økonomien, for å si det sånn. Så nå sier jeg, oi, jeg gir deg jo, nå kan jeg gir deg 150 for de egga, og du tenker, oi, 150, jeg solgte jo bare for 100, nå kjøper jeg begge egga dine. Og da har jeg plutselig alle egga, så... Og nå krever jeg mye, og jeg vet jo dette, så jeg krever mye høyere for den melka. Jeg fikk pengene først. Det det Keynes inne på. Han sier altså, de som får de nye pengene først, de har mye større kjøpekraft. Og hvem det som får de, altså I dagens pengesystem som øker pengemengden hele tiden, du kan gå inn og se på såkalt M2-pengetall, som en mål for pengemengden I forskjellige land. Og da ser du stort sett at den ikke hvert år, men stort sett over lange perioder så bare øker pengemengden I alle moderne land. Men hvem får da de nye pengene? Jo, hvordan skapes penger? Jo, det ved å ta opp lån. Lånetakerne. Lånetakerne. Men hvem det som får store lån? Altså, tenk en milliardær. Du skulle tro at en milliardær, han trenger jo ikke å låne penger. Han kan jo kjøpe seg en brukbar liten yacht, og så et par hus, og et par sportsbiler og så videre, og ha indrefilet hver dag. Så han trenger jo ikke å låne. Nei, men de fleste milliardærer, de låner også veldig mye penger. Jeg vet ikke om enten så har de skjønt det indirekte eller direkte. Altså enten skjønner de indirekte at de ser gode investeringer. De vet at det lurt å investere I eiendom eller shipping eller hva det nå enn basert på erfaring og så videre og kunnskap. Så de har en tendens til å ta opp lån og kjøpe. Så de får de nye pengene først.
Og sammen med staten, altså politikerne, hvordan kan politikerne få tak i penger til prosjekter? De kan enten øke skatter. Det ganske upopulært hvis du sier at nå skal vi doble skattene, for nå skal vi bygge ut landet kraftig her. Da blir du stemt ut, så du blir ikke sant? Du kan alltid prate om å øke skatten litt, for vi skal hjelpe den og den gruppen, og da får du jo de gruppene til å stemme på det, ikke sant? For da sier du, nå øker vi skattene litt, og nå skal vi ta fra de for eksempel rike, og så får dere som sliter litt, skal få litt mer barnetrygd og så videre. Men altså, en annen måte de kan få tak i penger på, som de kanskje ikke engang vet disse politikerne selv, det jo, altså, spesielt i andre land enn Norge, at de tar opp lån. USA de øker jo, de trykker egentlig på en måte penger, og da får jo de politikerne tilgang på de pengene først, ikke personlig, men altså til sine kjerneprosjekter. De kan si, vi mener det skal forskes nå på dette innen klima, for eksempel, og gir det til den potten da, for eksempel. Så de har plutselig penger til det de tror på, som de ellers måtte kanskje øke beskatningen. Så det en del forskning på her, som går tilbake på 1800-tallet, var det nå husker jeg sikkert ikke Canolian-effekt, eller hva det heter, en som var først ute med dette på 1800-tallet. Og det Keynes var kanskje første på dette her. Han sa altså, det helt greit med pengetrykking å øke pengene mine, så lenge disse pengene deles jevnt på liksom alle innbyggerne. Ja. Men det gjør det ikke. De pengene går stort sett til de med makt, og de med mye penger fra før. Det ikke noe at de sitter der og har noen konspirasjon og dette, men sånn systemet. Så på sikt, etter min mening, så altså det hjelper ikke om du liksom stemmer Høyre eller Arbeiderpartiet, for altså hvis du ønsker å redusere wealth gap, hva det på norsk igjen? Det altså velstandsgapet. Altså ser vi historisk i veldig mange land, så velstandsgapet jo bare økende. Spesielt i USA kanskje og så videre. Og ikke sant, om du stemmer demokrater eller republikanere etter min mening, det selvfølgelig betydning for mange andre ting, men altså for å redusere velstandsgap, det har egentlig veldig lite å si, for det en stor skjult skatt, som mange økonomier bare feirer av banen. De sier vel nå at Espen han skjønner ikke dette her. Men, så etter min mening så det en stor skjult skatt der som pengetrykking. Og dette skulle man tro fanges opp i inflasjonsmålet. Altså hvis alle får altså du får justert, ikke sant? Hvis du jobber i offentlig sektor, får du kanskje, og pensjonist, så får du pensjonen din inflasjonsjustert. Men inflasjonsmålet det veldig mye det ikke tar med. Jeg var på et seminar for mange år siden på NTNU med Gjerdrum, tidligere sentralbanksjef. Så spurte jeg, da hadde boligprisene steget mye, så sa jeg, hva med bolig? Hvorfor har dere ikke med boligprisen i inflasjonsmålet? Han nevnte det, jeg husker ikke akkurat hva han sa, men han sa i hvert fall, det har vi ikke med, og det lever liksom sitt eget liv. Men han sa jo at de så på boligprisen da, men ikke sant, det ikke med i inflasjonsmålet i de fleste land. Så mye av investeringen jo ikke med. Du tar ikke med aksjeprisen i inflasjonsmålet. Så mye av disse pengene som kommer ut fra sentralbank, altså pengetrykking fra privatsektor. Privatsektor en som tar opp lån, så øker du pengemengden. Og sentralbanker og staten. Det fordeles ikke jevnt. Så du får på sikt da, nesten uansett hvilket parti du har i makt. Så jeg var på mange år siden på en sånn diplomatfest, og der var det en del i Norge, og der var det en del noen av de, jeg husker ikke navn på de, noen av de kanskje i toppolitikere nå, men det var en sånn del sånn politiske brodere der, fra Arbeiderpartiet og Høyre og så videre, så sto jeg sammen med noen så sa jeg liksom, det hjelper jo egentlig ikke så lenge dere ikke tar tak i hovedproblemet her, som hvorfor det ingen av dere som diskuterer pengesystemet liksom på Stortinget, de virker ikke interessert i det da. I USA har det vært det, i kongressen i USA så det jo vært flere som har sittet, altså der det i hvert fall diskusjoner om pengesystemet i kongressen og høringer, og ikke sant, om man skal gå tilbake til å regulere dette og så videre.
Men hovedkonklusjonen her altså, som Keynes allerede var inne på, du kan være tilhenger av Keynes, og som det masse hundrevis av bøker på. Jeg har prøvd å se, det vel nesten ingen som skjønner pengesystemet, jeg har også mer å lære der, men jeg har brukt veldig mange år på egentlig å prøve å sette meg inn i penger og pengesystemer. Så det vi ser historisk, hvis du går mange hundre år tilbake, altså når dette velferdsskapet blir for stort, så blir det, ikke sant, da blir det litt sånn, ja, det er ikke noe trivelig å være i bunnen av systemet. Det blir, og det er ikke sant, så det blir ofte sosiale uro da. Ikke nødvendigvis, og han er en av verdens største hedgefund-manager, eller han som i hvert fall startet USAs største hedgefund i sin tid, Ray Dalio, som også holdt i Connecticut der jeg holdt til. Jeg var oppe om det et par ganger. Han har jo skrevet veldig mye om dette her. Så han mener også at det store, lange kredittcycles som skapes blant annet av denne pengetrykkingen. Og ikke bare det, ikke sant? Men altså, de som forsvarer dagens pengesystem, og altså, jeg ikke nødvendigvis noen motstander av det, men jeg mer prøver å forstå fordeler og ulemper. Jeg kommer snart tilbake til Bitcoin, hvordan dette henger sammen med Bitcoin. Så hva tenkte jeg på nå? Jo, fordeler og ulemper der. Og dette brukes jo også under finanskriser. Og da vi litt inne på kapitalisme også. Altså i dag det veldig mange som skjeller ut kapitalisme. Altså det det som skylden til dette velferdsskapet og så videre. Etter min mening det ikke det, altså det jo ikke det. For det pengetrykking, altså fiat-pengesystemet egentlig ikke noe med kapitalisme, altså du kan godt kalle det for hva du vil for min del, altså kapitalisme en slags merkelapp, men altså, går du tilbake til renspikka kapitalisme, altså det liksom på råeste og grunnleggende nivå, så det jo egentlig at det skal være fri marked på alt. Blant annet. Ikke på alt, men altså, for det jo enkelte, selv de harde kapitalistene mener jo at du må ikke sant, ta vare på en del av ikke sant, syke og så videre i samfunnet. Du skal ha... Men i utgangspunktet så mener du at det skal være fri, og det jo egentlig ikke et fritt marked for penger her da, for altså det sentralbankene som setter renten, og renten jo prisen på penger. Og det har en annen ulempe, altså ikke i ren kapitalisme, så skal jo, hvis du investerer i aksjer, og det går dårlig, altså det dårlig ledelse, de skjønner, altså de har ikke noe, så skal du gå konkurs, du taper pengene. Men hva det som skjedde for eksempel i 2008? Da hadde du en stor finanskrise med alle disse Sidio, altså masse kredittderivater og så videre, som gjorde at du fikk et eiendomskrakk og krakk i USA og også en nedgang i Norge og store deler av verden. Så gikk jo sentralbanken inn og reddet mange av de største bankene. Det gikk en del mindre banker brydde seg ikke om, det gikk faktisk mange småbanker som var, men disse too big to fail, som det hetes. Hva hadde konsekvensen vært hvis de ikke lagde de her hjelpepakkene? Krisepakkene? Ja, så det diskusjonen, ikke sant? Så de bruker da som argumentasjon, vi må redde ut disse største finansinstitusjonene. For eksempel Bear Stearns ble delvis reddet, ikke sant? De ble solgt til JP Morgan, men staten tok jo delvis nedsiden, og banken tok oppsiden, og du hadde et stort forsikringsselskap som fikk penger, Citibank ble reddet ut. Og altså det to sider av dette, og jeg prøver ikke å ta noe eksakt standpunkt, men altså det ene at ikke sant, du må redde disse, hvis det ikke kommer det til å kollapse fullstendig. For ikke sant, hvis Citibank går over ende, som var en av de tre største en av de tre største bankene i USA den gangen, nå det vel fortsatt en av de største. Hvis den går konkurs, ikke sant, så taper det, og alle disse bankene har eksponering mot hverandre, de sitter og handler masse verdipapirer og ting mot hverandre, da vil jo, ikke sant, da vil neste bank gå konkurs, Bank of America, og så vil kanskje JP Morgan gå konkurs, og da kollapser hele samfunnet, og da har vi liksom revolusjon. Så det vil jo alle unngå, så det, men faktisk der synes jeg Norge, etter 87 og bankkrisen i 90, der mener jeg Norge faktisk gjorde bedre på 90-tallet. Du hadde Kredittkassen som gikk konkurs i Norge, som var en av de store bankene. Men der tok staten og nulla aksjonærene. Aksjonærene tappte alt. Og så gikk staten inn og redda, altså rett før de gikk konkurs, kan du si, dagen før de gikk konkurs, eller rett før de gikk konkurs, så tok staten over.
I USA vil jo det ses som fy-fy, ikke sant? Altså, der det jo liksom offentlig talerord, det jo fy-fy. Ja. Men altså, tanken var jo bare å redde de kortsiktige, og så selge de ut igjen. Altså for ulempen når du redder ut de store altså det såkalt, hvem det som eier veldig mye av de store finanssektoren? Det jo folk som har mye penger, som har aksjer i disse selskapene, som har de største andelene, typisk. Så hvorfor skal de rike reddes ut? Så det som Nassim har vel også benevnt, dette en sosialisering av tapene, altså når det går dårlig, så det staten, altså skattebetalernes penger og så videre, som redder ut. Mens når det går bra, så det jo bonuser og store aksjeutbytter. Du flytter risikoen over på noen andre siden. Ja. Så dette egentlig ikke, så skylder dagens system på kapitalisme, stemmer jo ikke helt. Dette jeg vet ikke, så det mer noe som kalles crony kapitalisme, at det det en nær binding mellom, altså det ikke en skikkelig kapitalisme i det hele tatt, det en nær binding mellom stat og de store bedrifter. Men har vi lært av finanskrisen, og har USA lært av finanskrisen, at nå vet jo disse største institusjonene og bankene at de blir redda fordi de for verdifulle for å falle, for da blir det en pyramideeffekt. De robuste mot en sånn type krise igjen? Eller vil det akkurat samme skje? Så etter 2008 så ble det jo masse nye regulativer for at dette ikke skulle skje igjen, ikke sant? Endrede krav til banker om rapportering, og masse new compliance, ikke sant? Og personlig tror jeg det ikke har hjulpet noe særlig. Jeg tror altså hovedproblemet der fortsatt, og det går vi tilbake til pengesystemet igjen. Altså dette pengesystemet som vi har i dag, det medfører at pengemengden i gode tider bare øker og øker og øker. Folk har større og større lån, og hvis du ikke tar opp lån, så ligger du nesten, altså for det de som får de nye pengene først, som på en måte blir vinnerne. Så du blir på en måte trukket med at du bør ta opp lån. Men selvfølgelig, når det krasjer, så staten redder ikke ut privatfolk, så hvis du har for mye gjeld, så kan du bli personlig konkurs. Det spesielt ikke bra i Norge, der du blir gjeldslave nærmest resten av livet. Men altså, dette ikke rettferdig system. De store bøyles ut. Og så delvis det jo dagens pengesystem og sentralbank, det jo flere som mener dette her, men det litt kontroversielt. Altså, det sies at sentralbanken der for å skape stabilitet, men de også med på å skape bobler. Fordi altså, pengemengden øker, og hele pengesystemet og dagens pengepolitikk, de med å skape bobler. Når du får gjeld, eller jeg tar opp gjeld, for eksempel på huset mitt, så kan jeg gå og kjøpe meg en bil, og da får han som selger biler, han får mer penger. Han får lån basert på hvor mye penger han har på konto, og han investerer kanskje i eiendom. Så du får en sånn spiraleffekt. Dette går oppover veldig fort. Inntil belåningen så stor, spesielt i privat sektor. Og det på sånn, så du får flere krasj underveis her da. Og på veldig lang sikt så hovedproblemet etter min mening, du får et veldig stort velferdsgap. Og da kommer vi litt over på krypto, og tilbake til kryptovaluta. Så en del økonomer som i mindretall i dag, de mener da altså det ville være bedre med et stabilt, der pengemengden var stabil. For eksempel en gullstandard, men gull så tungvint, så da tenkte de kanskje en ny type valuta da, som har mye til felles med gull. Ikke sant? Begrenset mengde, det finnes ikke, og der kommer du for eksempel over på bitcoin, det begrenset mengde. Du kan ikke lage, det vel så mange, og så videre. Så mange av de som driver med bitcoin, de liksom litt tilbake på dette at vi trenger, det mer rettferdig og så videre. Men bitcoin, etter min, altså jeg ikke noen stor tilhenger av bitcoin. Jeg har til og med minet litt bitcoin og handlet litt bitcoin, så jeg vet ganske mye om bitcoin, og veileder noen studenter på det og så videre. Men så det hovedtanken bak mange av disse nye tingene, altså det at man skal tilbake til det litt eldre tankegang for penger, der staten ikke bare kan trykke opp penger, og private ikke kan bare øke pengemengden. Et mer rettferdig system. Og utgangspunktet gir et sånn, og da kan du også få, altså inflasjon
Hvis det var deflasjon I dag, altså prisene faller, så det liksom, da det katastrofe, for da, altså deflasjon det forbindes alltid med nedgang I økonomien nå. Men hvis du har en fast pengemengde, altså si at det nå igjen meg og deg, vi har bare 100 kroner hver, du produserer 2 flasker melk, jeg produserer 2 egg om dagen, men nå får jeg har noen kyllinger fra den høna, så nå produserer jeg mye mer egg plutselig, og du har noen kalver, du produserer mye mer melk. Pengemengden fortsatt 100 kroner, men nå har vi mye mer varer. Da vil du få fall I prisene. Så hvis du har fast pengemengde og økt produksjon, altså teknologiutvikling eller hva det så vil du få deflasjon. Det det motsatte, da det altså oppgangstid gir deflasjon. Og det gir også mer initiativ til å spare på en måte, da, for da, altså, du har ikke den inflasjonen som spiser opp sparepengene dine. Så, altså, den skjulte inflasjonen ofte høyere enn, på grunn av pengetrykking, ofte høyere enn de offisielle inflasjonsmålene etter min mening. Og da skaper vi en økonomi som belønner litt den her protestantiske etikken, at du skal spare framfor å spare opp før du bruker noe, og ikke denne gjeldsbaserte økonomien nå. Ja, og så blir det mer, altså tanken også, da får du blir, altså da kan ikke, du kan ikke vokse så fort, for du kan ikke bare ta opp masse lån. Altså, det ikke så lett å få lån når du ikke kan øke pengemengden. Så da får du mer småbedrift. Altså det ikke noe, du kan ikke ha too big to fail. De store blir ikke bailet ut, for da måtte du eventuelt øke skattene. Hvis du skulle redde ut en storbank da, så måtte du øke skatten dramatisk, og da ville jo folk gått til protest eller kastet det partiet. Og da hadde bankene senket sin risiko I porteføljen sin da. Ja. Men når det sagt, hvis vi går tilbake til Bitcoin her, så Bitcoin har mange sammenhenger med en gullstandard som vi har hatt mange ganger I historien. Problemet med gullstandard, hvis jeg går tilbake til, det var jo ofte at man brøyt gullstandarden. Altså man sa at man linket for eksempel dollar mot gull. Yep. Men så var det for eksempel Koreakrigen og Vietnamkrigen, da trengte USA mye, altså de trengte å kjøpe masse våpen og betale for dette her. Så de trykket da rett og slett mer dollar enn det de hadde I gullreserver. Det oppdaget blant annet sentralbanken, altså det oppdaget franskmennene. Ja. Så de hadde jo franskmenn hadde en del dollar som de krevde konvertert til gull og så videre. Så gullet begynte å strømme ut til USA, og dermed måtte USA kansellere gullstandarden. Så det var Nixon, mener jeg, på 70-tallet som gikk ut og sa at nå hopper vi av gullstandarden. Og før det var det gullstandard. Men hvis du ser historisk, så har det hoppet mellom såkalt fiat-pengesystem, har typisk medført at det blir trykket for mye penger etter hvert, både av privat så du får veldig høy inflasjon til slutt, og rett og slett så høy gjeld og så stort velferdsskap, at dette på en måte, det trenger ikke være en total kollaps, men at det blir altså kollaps, det blir en veldig turbulent periode, der for eksempel der sentralbanken bare bestemmer seg at nå skal vi tilbake til det andre pengesystemet. Så etter min mening så det ikke, etter min mening så det nesten som varmt og kaldt vann, ikke sant? Skal du bare ha varmt vann I springen? Kanskje ikke så lurt. Skal du bare ha kaldt vann I springen? Det ikke så lurt. Noen ganger trenger du varmt, noen ganger trenger du kaldt. Så det liksom, jeg ser mer på dette som et todelt pengesystem som man skifter imellom, når det blir for mye stort velferdsskap og så videre, og det blir for mye gjeld, for høy giring, så blir dette tvunget tilbake til et annet pengesystem. Og så har det sine ulemper igjen. Men hvorfor du skeptisk til krypto isolert sett? Ja, krypto isolert sett, altså la oss si gull da, så gull kan du, hvis du går tilbake til det, så eneste måten å få tak I mer gull, det jo gruver, og så sånn sett det litt urettferdig også, for det jo bare noen land som har mye gruver, for eksempel, altså det ikke, man ønsker egentlig man ønsker et rettferdig system da, I utgangspunktet. Men ikke sant, land som har gruver, de har jo da plutselig mulighet til å skaffe seg nye penger. Sør-Afrika, altså hvis du leser historien her, så det jo, når det var gullstandarden var på, eller en av periodene var på høyden på 1800-tallet, en periode der, så gikk jo, altså Sør-Afrika var jo kontrollert mye av de såkalte boerne, som var noen fra Nederland som hadde store landbruksområder der sånn. Og så var det oppdaget store gullgruver der. Da sendte den britiske imperiet, den gangen på 1800-tallet, jeg husker ikke eksakt året, men jeg mener det var midten eller slutten av 1800-tallet, så sendte de en betydelig hærstyrke ned for å ta rett og slett Sør-Afrika.
Og da startet disse boerne, de startet en guerillakrig mot de, og klarte faktisk å slå styrken tilbake. Det var en krig som varte 3-4 måneder. Britiske imperiet ble da skikkelig forbannet. Nå sendte de en enormt mye større hærstyrke ned. Skulle virkelig knuse disse her. Og de gikk da enda mer opp på guerillakrig, for det er eneste måten, har du en mye større hær mot deg, så er eneste måten du kan liksom holde ut er å gjemme deg i busken og skyte et par og så løpe unna, ikke sant? Så da brittene begynte til og med hvordan kunne de få slutt på dette? Konsentrasjonsleire. De tok familiene til disse boerne og satt dem i, ikke sant? Og sulta dem ut og så videre. Og så da vant de på en måte krigen. Og så tok de over disse gullgruvene og så videre. Så altså, det har vært mye kamp om gull er heller ikke rettferdig, for eksempel, du har gullgruveland, de kan da lage nye penger, og som du ser, imperier, og det er ikke så veldig langt tilbake på slutten av 1800-tallet, går da inn og tar dette her. Så krypto tenker da, der er det, de tenker at kanskje dette er enda mer rettferdig, men altså ulempen med krypto er jo blant annet, altså du kan komme med masse positive argumenter for og mot her. En av argumentene mot er jo at selv om for eksempel bitcoin, det er så mange millioner bitcoins, altså maks 21 millioner, nå er det vel 20 millioner, og så er det opp til et par og 20 millioner som det skal bli totalt. Det mines på du bygger en sånn datamaskin, jeg har gjort det hjemme, og jeg varmer opp låven om vinteren med og sånn. Men altså, du kan alltid lage en ny kryptovaluta. Altså, ikke sant, det finnes jo Ethereum, det finnes masse forskjellige kryptovalutaer, ikke sant, så hvor er dette egentlig begrenset? Det er jo et spørsmål da. Er det begrenset med kryptovaluta, eller, for jeg og du kan jo også sette opp en ny kryptovaluta, eller, det finnes jo masse forskjellige kryptovalutaer, Ethereum er jo en av de få andre store da. Så, men når jeg prater med mine kollegaer gamle kollegaer på Wall Street, da, så er det veldig, Nassim, han har jeg sett han mener dette er virkelig en boble, og liksom, en boble som vil sikkert krasje før eller siden da, men altså, en boble kan gå mye større før den blir, så hvis de ser litt på, jeg henger også litt til at dette er en boble, altså ser du på Bitcoin nå, så er det, hvis vi tar en bitcoin er nå $110,000 cirka, $111,000 så i dag tidlig, og så er det 20 millioner bitcoin, det er 2 trillion dollar med krypto. Det er like stort som oljefondet cirka, oljefondet er 2 trilliarder dollar. Ja. Så tar du alle bitcoins, og hvor stort er oljefondet? Nå hopper jeg litt frem og tilbake. Oljefondet det er litt misvisende. I Norge så tror vi at Norge er så voldsomt store. Vi er verdens største fond, for det står det i avisen og sånn. Men ikke sant, hvis du går inn og ser, så er det ikke så stort. For eksempel BlackRock, de har jo 12-13 trilliarder dollar. Altså de er 6-7 ganger så stort som oljefondet. Et privat investeringsfond. Og så kommer du ned på Vanguard og disse her, de er 5-6 ganger, nei, de er 2-3 ganger så store. Du har masse, du kan ta i hvert fall 10 store amerikanske private fond og banker som er større enn oljefondet. I ren kapital under forvaltning. Ja. Og så er det musklene, altså musklene til en finansiell institusjon har også med giring å gjøre. Altså hvis du belåner, så har du er mindre robust mot kriser, men du har på en måte, ikke nødvendigvis, hvis du kjøper opsjoner, så har du giring pluss robusthet. Så du kan få større muskler ved å gire. Og det finnes, jeg sjekket nylig, det var for eksempel et fond i USA som er bare, som er veldig mye mindre enn dette her, men som faktisk handler for hver dag over 13 trilliarder dollar, altså 7 ganger hele størrelsen på norsk oljefond handler de for hver dag, for de kjører enorm giring og høyfrekvenstrading. Yes. Så sånn sett, ja, men så tilbake til bitcoin, altså gullmarkedet for eksempel er 10 ganger, nei det er 10 ganger så stort som, så altså bitcoin det har gått fra å være veldig lite til å ha blitt betydelig, men fortsatt veldig lite, for gullmarkedet regnes som veldig lite i forhold til aksjemarkeder og obligasjoner og så videre. Så bitcoin er fortsatt lite, det vokser enormt, og det har skjedd, nylig har det begynt å bli mer mer belåning der. Det som har skjedd de siste årene er at det har vært veldig mange bedrifter
selv som har kanskje drevet med teknologi og sånn, som har begynt med det de kaller for Bitcoin Treasury. De har begynt å ta opp lån eller utstede obligasjoner eller aksjer som skal øremerke til å kjøpe Bitcoin. Så det er kanskje et teknologiselskap, og det er jo enda mye mer penger som går inn i Bitcoin. Så det store spørsmålet er jo, ikke sant, er Bitcoin, ser du for eksempel gull eller et annet metall, platinium. Platinium er det enda mye mindre enn en gull i verden. Det finnes hvis du tar 4% av en unse mynt, en bitteliten bit, så er det så mye per innbygger i hele verden av platinium. Så dette, hvis du prater om noe som det er begrenset mengde, og dette brukes også som investeringsmiddel, så har du disse tingene der. Mens Bitcoin, så finnes det mange andre mynter, og hvis verdien stiger, så er det økt initiativ for å starte andre mynter. Pluss at platinium og gull og så videre har også en viss platinium brukes for eksempel i bilkatalysatorer, i landbrukskatalysatorer, det har en slags bruk da. Så det har en verdi der også. Så det, men jeg har ikke fasiten her, så det diskuterer, ikke sant? Det er de som sier da, Bitcoins det har jo egentlig ikke noe bruk, og det er egentlig ikke laget noe skikkelig system, jeg kan jo ikke bare, jeg har jo noe krypto på kontoen jeg kan ikke bare gå innom nå på en kaffeshoppe her etterpå og kjøpe meg kaffe og en sandwich for å si jeg betaler med Ethereum eller Bitcoin nå. Det finnes jo noen få sånne butikker i verden, men det har ikke tatt av sånn, det er ikke blitt et betalingsmiddel. Så jeg heller til at det er en slags boble, men det betyr ikke at jeg ville solgt, jeg sitter med litt grann i krypto selv, jeg tror det er en boble, men allikevel så ligger jeg med litt krypto, for jeg er sånn som jeg tenker, hvis jeg tar feil, så vil jeg ikke gå helt glipp av dette her, da har jeg ikke sant, en bitteliten del av porteføljen min i krypto. Men jeg tenker litt at dette er en litt sånn lovlig pyramidespill, men det har mange av disse gode tingene som de som er opptatt av rettferdige pengesystemer. Du har den østerrikske skole blant annet, og så videre, som kalles økonomi. Det finnes masse bøker på det som veldig få norske økonomer har lest om. Det er veldig mye diskusjon om dette i USA. Så det har en del av disse elementene som har vært, de som har vært veldig opptatt av pengesystemer i veldig mange år, det har mange av disse elementene som på en måte gjør det som et mer rettferdig pengesystem. Men allikevel så har ikke jeg tro på at Bitcoin liksom vil overta. Jeg tenker på at det har ikke blitt et betalingsmiddel, du kan komme med andre, men det er mulig at det er feil. Så jeg pleier jo alltid å tenke, og det synes jeg det er alt for lite av i samfunnet. Jeg tenker, det er stor usikkerhet. Jeg kan ta feil, jeg kan ta rett. Da kjøper jeg en liten hedge da, for at jeg tar feil. I stedet for å si at nei, dette er helt sikkert en boble. Ikke sant? Jeg ser venner jeg har i finansbransjen som, noen liksom mener at dette, og ikke minst denne blockchain-teknologien da, kan ha noe for seg. Men ikke sant, krypto er et lovlig betalingsmiddel i mange land. Men som jeg har sagt til en del studenter av meg, når jeg veileder på, så sier jeg det er forskjell på å være lovlig betalingsmiddel og være lovpålagt. Et lovpålagt betalingsmiddel som er typisk landets offisielle betalingsmiddel, det må du jo ta hvis jeg skal selge bilen min brukt, og jeg har listet den for 150 000 kroner, og en kommer og han kommer, det er mulig du ikke må ta så mye, du må ikke ta det kontant da, men han kan overføre det i kroner på bank, elektronisk. Han kan ikke si, ja, men her er Bitcoin, tilsvarende 150 000. Han kan jo selvfølgelig selge de Bitcoinene på en børs, ofte, og så gjøre dem til kroner. Men det er ikke blitt et sånn, og hvis, som sagt, dette Bitcoin-markedet er fortsatt veldig, det er stort for en privat, det er gigantisk for en privatperson og så videre. Men ikke sant, det er veldig lite for de store finansaktørene. Det er 2 trillioner dollar. Mens gullmarkedet som regnes som lite er 20 trillioner dollar. Og aksjemarkedet husker jeg ikke, det er bare helt sykt mye større og så videre. Så det er fortsatt et veldig lite marked. Jeg tenker hvis dette skulle begynne å virkelig konkurrere med den, de fleste politikere ønsker jo makt.
det finnes jo noen unntak da, men de fleste politikere ønsker nok de tror ofte at de skjønner mer enn, det litt sånn holdning blant en del politikere, vi skjønner dette her, vi blir stemt inn, og så må dere bare stole på oss, vi gjør det beste for landet. Og de ønsker da selvfølgelig midler til dette her, og det blir ikke, hvis du plutselig sier at nå skal vi satse enormt på å bygge ut vindmøller og så videre, og sier, men da nå må vi sette opp skatten med 15%. Det ikke det populært. Men ikke sant, så lenge seddelpressen går, nå prater jeg ikke nødvendigvis om Norge, for Norge i en særsituasjon som har ikke sant, veldig store eksportinntekter i forhold til hva vi importerer, så vi har oljefond og så videre. Så vi i en særsituasjon, men generelt for andre land, da, for de fleste andre land, så liksom enten må du øke skatten, eller så kan du. Og de fleste politikere skjønner jo ikke selv, ikke sant? Hvor alle disse pengene, altså de fleste, ikke sant? I USA, hvis du politiker, så gir du penger til ditt og datt, men altså, og det andre, altså, og det noen løsning på dette, altså, nå prater jeg tilbake på velferdsskapet, det øker med dagens pengesystem, det ikke noen enkel løsning på, og sjelden, vi ser historisk, det nesten aldri at de store sentralbankene går ut og sier hallo, nå har vi et mye bedre løsning her for fremtiden, vi endrer pengesystem om 3 uker nå til dette nye her. De venter til det kommer en krise, det da de venter til de må gjøre noe, det ser vi nesten alltid. Så altså, allerede i min livstid så har jeg opplevd i hvert fall et regimeskift i sentralbankpolitikk i Europa, det altså fra nesten fastkurspolitikk, eller en sånn veldig stabil valuta, når alle sentralbankene i Europa fokuserte på det, til flytende valutakurser. Så det kan jo skje igjen. Jeg tror garantert, nesten garantert, det kommer til å skje ikke sant, de neste 50 år, eller si neste 20 år allerede, så det stor sannsynlighet for at vi får et regime-change, altså en dramatisk endring i hvordan sentralbankene tenker, altså at de må gjøre om pengesystemet, fokusere på noe annet. Kan det være sånne digitale sentralbankpenger, CDC? Det en del av denne revolusjonen? Ja, det kan komme noen, så disse sentralbankene har også sett litt på krypt, altså Sverige drev med noe digital valuta, jeg vet ikke om de kom. Men altså, så lenge det liksom fiat-penger, altså, så lenge de kan øke pengemengden, så du liksom på fiat, så og selv Greenspan, hvis du, som var sentralbanksjef i begynnelsen når jeg var i USA, helt i begynnelsen, og som var sentralbankminister i veldig mange år. Hvis du går tilbake før han ble altså eller når han drev med, jeg lurer på han tok vel doktorgrad, i hvert fall når han var på universitetet, så var han veldig da var han tilhenger av gullstandard faktisk. Han mente at dette fiat-pengesystemet liksom medførte ulikheter og så videre. Men når han var sentralbank, altså du tilpasser deg liksom jobben da, så da sa han ingenting om dette her egentlig når han var sentralbanksjef. Men når han gikk av igjen, så var det sånn møte i New York der, da gikk han inn, men han ville ikke nevne, da sa han at dette fiat-pengesystemet som vi hadde hatt nå siden 70-80-tallet i USA da, det en veldig kort periode, ikke sant? 30-40 år, det ikke noe bevis på at dette kommer til å vare evig. Så han sa liksom, du skal være sikker på hvis dette bryter sammen, så har vi nok okser på lager, okser og sjøseil på lager. Altså han mente, Fed har jo ikke okser, de har ikke noe kuer, de har heller ikke sjøseil, antar jeg, men de har en plan, de har kanskje gull, de har kanskje noe digitalt, hvem vet, de har en plan selvfølgelig, hvis dette skulle på en måte bryte sammen. Og for eksempel selv Ray Dalio, som altså, han som startet det som en av verdens største hedgefond, Bridgewater, han var inne på dette også nylig. Han en av de som virkelig, jeg mener, skjønner dette her. Og som har klart å legge ut en del YouTubes og sånn, der han formidler dette på en veldig enkel måte. En del teoretiske økonomer vil jo da sikkert bare si at dette bare tull, for han har gjort det veldig banalt. Altså, han har jo et stort analyseteam og har nok gått mye mer i dybden enn det man får inntrykk av. Så han nevnte jo også nylig at
kanskje dagens pengesystem, liksom, at vi må gå over til noe gullstandard. Han nevnte faktisk gullstandard. Jeg spår ikke at vi går tilbake til noe gullstandard, men jeg sier, altså USA er en av de få landene som, altså den som har såkalt verdensvalutaen, de har en ekstra stor fordel av dagens pengesystem. Altså, hva vil det si å ha verdensvalutaen? Verdensvalutaen er rett og slett den valutaen som har etablert seg som de nesten alle land handler i, for eksempel de viktigste varene, olje for eksempel handles i stort sett dollar. Og energi er noe av det viktigste. Og veldig mye andre varer. Altså kjøper du ting, så er det veldig mye transaksjoner med Kina for eksempel, som ikke sant, det går i dollar til og med der. Og altså når den som har verdensvalutaen, altså Norge for eksempel, vi har masse amerikanske statsobligasjoner. Japan de har enda mye mer amerikanske statsobligasjoner, Tyskland og så videre. Og Kina har også veldig mye amerikanske statsobligasjoner. Altså de har kjøpt amerikansk gjeld. En obligasjon, altså den har en fast løpetid, for eksempel 10 år, 15 år eller 30 år. Så du er garantert av den amerikanske stat å få tilbake, hvis du har lånt dem 10 milliarder kroner, så er du garantert å få tilbake 10 milliarder, pluss renter, kupongrenter, årlig rente eller halvårlig rente. Og vil du få dette tilbake? Ja, med 99,9% sannsynlighet for det, eller nå skal ikke jeg si noe eksakt sannsynlighet, men la oss si 95-99% sannsynlighet, eller enda høyere. For det er ikke noe problem for amerikanerne å gi deg, hva er det de har lovt deg? De har lovt deg dollar. De kan bare trykke opp de dollarene. Men det du ikke er lovt, du er ikke lovt kjøpekraft. Altså hvis du kjøper gjeld nå for 30 milliarder kroner, eller enda mye mer som oljefond og så videre, og dette skal du få inn om så mange år. Men hvis de har trykt opp veldig mye penger i mellomtiden, så vanner det ut verdien av dagens penger, så du har hatt mye mindre, ikke sant? Fordi antall milliarder så kunne du kjøpe, la oss si, så mange skip da. Hvis du hadde vekslet dem inn i dollar nå og kjøpt skip, så hadde du fått så mange skip. Men om 20 år når du får tilbake de pengene, så får du kanskje bare halvparten så mange skip. Så den som har verdensvalutaen, som er USA nå, de kan på en måte, ikke bare kan de skatte sine egne innbyggere ved å trykke penger, de kan skatte de fleste land i verden. Og det er jo en enorm fordel for USA, som gjør at det er jo en av grunnene til at, og det er jo, jeg var på et seminar veldig mange år siden på Litteraturhuset. Jeg satt og skrev litt om en bok der, og så var han Kåre Willoch, tidligere statsminister Kåre Willoch var der. Han var også innom disse tingene da, altså at han pratet om at vi er kanskje nå nærmer oss en periode der det er skift fra, altså nå er liksom USA i ledertrøya, det har vært i mange år, og Vest-Europa ikke sant, vi følger USA både militært og liksom måten vi, altså sentralbankpolitikk og alt mulig rart. Men Kina har jo vokst enormt, så på sikt så er det kanskje Kina som, altså det er det han Ray Dalio prater om, ikke sant, change of world order. At historisk, hvis vi studerer 500 år og mange hundre år her, så er det typisk, ikke sant, de som er leder i verden, altså romiske rike, eller nå er det amerikanske rike med Vest-Europa under seg. Før eller siden så er det alltid et regimeskift mot et annet rike som blir det mest dominante. Og det er veldig vanskelig å spå, jeg liker ikke å spå noe, men det er mye som tyder på at vi nærmer oss en periode da det kan begynne å skje ting. Altså på grunn av, altså du kan jo se fra en del tall, ikke sant? Kina har gått forbi Europa på mye. Altså, for eksempel på energiforbruk, så er vel energiforbruk per innbygger i Kina har gått forbi per innbygger i Europa nå. Og energiforbruk har jo selvfølgelig stor sammenheng med produksjon og så videre. Så produksjonen er flyttet av det, og det vet vi også, mye av produksjonen er flyttet fra de siste 10 årene til både fra USA og Europa til USA. Til Kina. Nei, til Kina, mener jeg. Ja. Og nå er det jo litt sånn panikk, nå har man jo kanskje begynt å skjønne dette på toppen, selv om man kanskje ikke vil, så ikke sant, nå skal man prøve, så det er noe av det Trump blant annet, så han har vel for hvert fall rådgivere som har, eller om han har skjønt det selv kanskje, ikke sant? Så har han skjønt dette her, så det er stort press på å flytte dette tilbake.
For hvis tilliten til en verdensvaluta faller, altså så mye at, at transaksjoner for eksempel i olje og andre viktige varer begynner å gå i en annen valuta, da vil plutselig verdensvalutaen kunne bli en annen valuta. Og da kan ikke det som altså den verdens ledende makt, kan ikke da beskatte de andre landene indirekte ved å trykke penger. Så for oss det jo en fordel, selvfølgelig. Altså jeg håper jo USA vil vare så lenge som mulig som for alternativet ser ut til å bli men altså det ser jo ikke som det noe som skal skje umiddelbart, for ikke sant, hva sannsynlig for at Kina blir verdensvalutaen, fordi de har jo blitt litt mer diktatoriske kanskje de siste årene, og ikke sant, men ikke sant, det store, de har en enorm innenlandsøkonomi og så videre, altså det mer usikre tider på den såkalte lange kredittsyklusen som enkelte er opptatt av da. Så det altså for første gang i min karriere så kan vi være altså nå prater jeg mest sannsynlig vi kanskje ikke der, men altså, sannsynligheten har økt betydelig, for at vi kanskje nærmere oss sluttårene. Og da liksom usikkerheten ganske stor med antall år fremover, at vi nærmer oss et slags regimeskift, der det kan være en ny verdensorden. Men det trenger ikke som Roy Dahl også, det kan skje veldig dramatisk, ikke sant, at du får at velferdsskap og tilliten til dollar og alt, liksom, du kan få sånn altså det liksom worst case scenario sånn der, ikke sant, væpnede revolusjoner i land som flere prater om, det økt sannsynlighet for, fortsatt veldig lav sannsynlighet, men økt. Ikke sant, det var jo pratet om det for 10-15 år siden, så ville det bli omsendt lagt inn på Gaustad, ikke sant? Men nå, ikke sant, nå kan du google, så det masse ledere og sånn som prater om at ikke sant, det økt sannsynlig for revolusjon både i Europa men som Roy Dahl også inne på, altså det trenger ikke å være væpnet revolusjon, det kan være altså et stort, altså dramatisk endring i hvordan vi på en måte styrer landene på da. Så en dramatisk endring på å styre Norge ble jo på 2010-tallet, dette jo en ting du har sterke meninger om, altså strøm og kabler. Ja. Eller energi vel kanskje riktigere paraply her. Og du mener jo en del om hvorfor Norge kjører en helt feil politikk. Du har ganske krasse mening om norsk energipolitikk. Hvor begynner vi igjen da, tenker du? Jeg har skrevet mye om de avisene. Altså bare for å si litt om min bakgrunn, jeg nevnte jo litt den tidligere, så jeg har veldig stor, eller betydelig praktisk erfaring fra kraftmarkedet. Altså jeg begynte å se på dette når jeg var i Norge og lagde litt datasystemer og sånn, så ble jeg headhuntet over til USA, så i min første jobb der borte så satt jeg og handlet Nordpol, jeg våknet 4 om morgenen, og så tok jeg og handlet en del sånne strømderivater på børsen. Og så gjorde jeg aksjer og sånn videre ut på gikk jeg la meg så jeg var med egentlig veldig tidlig, så jeg satt meg egentlig ganske tidlig inn i det, var med liksom fra starten, så jeg mener jeg kan veldig mye om det praksis. Og dette markedet fungerte, altså, for dette var ikke et marked, Norge lagde et strømmarked, altså et kapitalistisk eller fritt marked for strøm på midten av 90-tallet begynte dette å komme. Så vi var en av de første landene som siden la det markedsmekanismer og børs, en velfungerende børs for dette. Og det fungerte egentlig veldig bra på 90-tallet og tidlig 2000-tallet. Det fungerte veldig bra inntil disse motorveikablene til Tyskland og England kom, som lagt for noen få år siden. Altså rundt, var det 2000, det var omtrent rett før Ukraina-krigen omtrent. Ja, med en helt annen kapasitet. Helt annen kapasitet. Så før det, ikke sant, så var dette, så var strømmen på en måte, altså fra vannmagasinene var på en måte fanget inn i Norge, og dette var jo bygd opp av det norske folk. Over 90% av vannkraftverkene eies jo av stat, kommune eller fylkeskommune. Så dette det norske skattebetaleres penger, og selvfølgelig profitt fra disse som gått på å bygge opp dette. Det norske folk sitt. Det står jo til og med i den der loven at dette skal forvaltes til det beste for norske folk.
Men så var det utredninger av egentlig, og flere akademikere, og jeg skal ikke nevne navn, men ikke sant? Som egentlig ikke hadde noe jeg tror ikke de hadde noe som helst praktisk erfaring på å handle med kraft. Og ikke, som jeg kommer tilbake, opsjonselement også veldig viktig, som jeg kommer tilbake til. Så de kunne ikke noe særlig om dette, så de sammen med, jeg tror det var Sintef og en del andre, de kom jo frem til at ved å få disse nye kablene, så skulle jo prisen bare påvirkes et par øre. Ikke sant? Det er jo greit, også om prisen går fra, nå husker jeg ikke hva den var i snitt før, si 30 øre til 32 øre, det har jo ikke noe stor betydning for folk flest, og det er helt greit. Men ikke sant? Etter min mening er det en helt hårreisende analyse, for du øker kapasiteten her dramatisk, og altså før det hadde du også kabler, så du hadde til Sverige blant annet. Sverige er jo også, produserer jo mer enn de bruker stort sett, og Finland. Så du hadde kabler til land som stort sett hadde perioder med overskudd innimellom. Og totalt, så du hadde sikret deg, altså og du hadde jo flereårsmagasiner, så du hadde på en måte sikret deg forsyningssikkerheten, den var allerede temmelig sikker. Eller jeg vil si sikker. Ja. Med flereårsmagasiner og så videre. Så får du disse eksportkablene, og i tillegg så skriver du avtaler med Europa. For altså, store eller store kabler i seg selv er egentlig ikke noe stort problem, så lenge du kan regulere de kablene som du vil. Og, altså, en opsjon som sagt, en rett, men ikke en plikt til å forutsette noe. Så la oss hvis du bygger de kablene, helt greit, hvis du beholder retten, men ikke plikten, altså hvis du har rett, da kunne du hvis vi har enormt mye nedbør, og vannmagasinene begynner å bli så fulle at du vet at du må slippe ut vannet, ikke sant? Så er det bare å kjøre på med eksport, inntil du reduserer vannmagasinene litt. Ja. Og stort sett er det kjøpere der hele tiden. Da kunne du bare... Men ikke sant, nå har du jo signert avtaler, så vidt jeg har skjønt, som gjør at du nærmest er forpliktet. Hvis prisen er høyere i Tyskland for eksempel, så må du bare sende ut det kapasiteten på kabelen er. Og selv det er det jo eksakt hva de avtalene er jo ganske uklart. Jeg har kritisert det i avisen, for det er jo noen unntak. Det står jo i den EU-loven som jeg skrev om i Nasjonen en gang, så står det jo svart på hvitt at hvis det er fare, altså hvis det er fare for mangel på en viktig vare, så er det flere paragrafer, da kan man gi varsel til EU, og så kan man si fra, nei, nå må vi kan ikke eksportere så mye, for vi mener det er fare for en viktig vare, og strøm er en viktig vare, det er jo livsviktig i Norge for oppvarming, og det er viktig for veldig mange bedrifter. Så jeg spurte hun som var før han Åsland, det var hun som var sjef da, jeg husker ikke hva hun het, det kommer jeg ikke på nå. Jeg skrev i hvert fall direkte innlegg til hun i Nasjonen. Så sa jeg, har dere tatt opp med EU? For jeg skrev, det trenger jo ikke å være nesten tomme vannmagasiner og rett og slett mangel på fysisk strøm. Altså det står jo i EØS-loven fare. Det er bare en sannsynlighet for at det blir manko på strøm. Og det var det jo i begynnelsen av 2020 eller noe, så var det flere kraftanalytikere som har sagt at nå er det fare for kraftmangel. Og hvordan definerer du kraftmangel? Det er jo ikke det at kraftmangel betyr jo ikke at det er slutt på strøm, for da er det jo et totalkrise. Det er jo bare at hvis strømprisen går veldig høy, så er det jo en del småbedrifter som ikke har råd til det, og må legge ned, og det har vi sett masse eksempler på. Det har vært bønder som måtte legge inn i kjølelager for grønnsaker og kaste hele avlingen. Det har vært matbutikker som må bare stenge ned. Det har vært masse bedrifter i Norge, pizzabakerier, masse bedrifter i Norge som har stengt ned. Så etter min mening så det er jo allerede definisjonen på fare for alvorlig mangel på en vare. Så jeg mener norske politikere, og spesielt Arbeiderpartiet nå som sitter med makt, det er mange partier som har vært med å signere disse avtalene, men det er jo Arbeiderpartiet nå som i de siste 4 år har sittet ved makten, og til og med hatt, når de satt sammen med Senterpartiet, hadde flertallsregjering. For meg virker det som de ikke har gjort nok for å slå i bordet og si hva er det hovedsakelig Europa trenger? Spesielt nå som som det er Ukraina-krigen, der er det mindre gass fra Russland og så videre.
Vi ønsker jo ikke å kjøpe den heller, selvfølgelig. Norge leverer så mye gass som mulig til Europa. Det er jo enormt, altså energien i den gassen vi leverer er gigantisk i forhold til den lille strømmen vi leverer til Europa. Yes, det er et viktig punkt. Så hvorfor kan ikke statsministeren dra liksom ned der og slå litt hardt i bordet? Og jeg tror ikke han trenger å slå hardt i bordet engang. De kan bare si, Norge ønsker å hjelpe selvfølgelig så mye som mulig. Europa i denne krisen der vi har med Russland og så videre, vi ønsker å boykotte Russland så mye som mulig på grunn av Ukraina-krigen. Men vi vil pøse på med så mye, og vi har økt produksjonen og så videre, og produserer så mye gass som mulig, og vi bruker jo nesten ikke gass selv. Men nordmenn, de er lovpålagt nærmest. De fleste substitutene er jo tatt bort. Du kan ikke fyre med vanlig fyringsolje lenger. De fleste trodde at de ikke kunne fyre med olje i det hele tatt, så de fjernet jo oljetanken. Så selv om du kan fyre med noe, de har ikke oljetank lenger. Så selv om du kan kjøpe noe biofuel, som er veldig dyrt. Så vi er pålagt å fyre med å holde husene med strøm. Så dette er jo, og hvem er det dette rammer hardest? Det er jo selvfølgelig de fattigste, men nå er det jo noe sånn, ikke sant, du hadde kappa på 70 øre og så videre, men det er jo fortsatt veldig, og pluss moms og alt det der, så blir jo dette fortsatt veldig høyt. Og Arbeiderpartiet, de har jo skyldt av veldig mye på, nei, dette har ikke noe med det, vi har ikke gjort feil beregninger, disse ørene og sånn, dette skyldes ene og alene Ukraina-krigen. Så ikke sant, de har sagt, dette er ikke vår skyld, nå er vi bare i en krise, og alle må stå sammen her og vise solidaritet, spesielt i regjeringen, for dette er Ukraina-krigen. Vi har ikke noe, men ikke sant, i Nord-Norge er det jo momsfritak på strøm. Så jeg skrev jo også en artikkel til Støre direkte i Aftenposten blant annet. Så sa jeg, men Støre, la oss nå si at la oss skylde bare på Russland, da, selv om det ikke stemmer, det er jo disse kabler, la oss bare godta det argumentet. Men de styrer jo ikke momsen i Norge. Hvorfor tar dere ikke opp i Stortinget at dere fjerner momsen på strøm inntil denne krigen er over? Ikke sant, du hører ikke noe tilbake, du får ikke, jeg prater for tomme ører nærmest, og det er Skattebetalerforeningen gikk også inn for dette her. Og vi har allerede momsfradrag i Nord-Norge, og der er det jo fortsatt relativt lave priser, selv om de skal bygge ut. Så, man har gitt bort en opsjon, det er tilbake på opsjoner. Hadde man hatt en avtale, og det er uklart om man faktisk har en sånn avtale, for man ser ikke ut som man prøver å håndheve den i beste for nordmenn etter min mening. Hadde man sagt nå, vi skal bare eksportere strøm når vannmagasinen er temmelig godt fylt opp, sånn at vi kan holde så lenge vi holder en lav pris i Norge, så virkelig lav pris, så kan vi eksportere litt, men når prisen begynner å gå litt opp i Norge, så kutter vi eksport inntil vi har nok vann på magasinene. Og så har du denne prissmitten selvfølgelig. Så det er flere problemer her, men jeg mener man har gitt bort en opsjon, og en opsjon har en enorm verdi. De burde jo ha slått opp i boka mi, ikke sant, og prøvd å og så har de satt opp utvalg til å utrede dette her, ikke sant? Og disse utvalgene virker som i hovedsak brukes til å legitimere, det vil jeg sikkert uansett hvem som sitter i regjering, politikerne som sitter ved makten setter opp utvalg som er litt sånn kirsebærplukka folk. Ikke noe, jeg så ingen i det utvalget for eksempel hadde noe kunnskap om opsjon, hadde noe praktisk eller solid, er noen kjent person for eksempel innen opsjonsteori. Vi har jo flere i Norge som kan opsjonsteori enn meg, det er jo betydelig med professor. Ingen satt, her har du gitt bort en opsjon, en rett, hvis det er riktig det de sier, at de ikke kan gjøre noe med den, at de ikke kan holde tilbake noe særlig strøm her, hvis det stemmer det de politikerne sier, så har de gitt bort en opsjonskontrakt som har enorm verdi. Hvorfor gir du bort en opsjon uten å få betalt for det? Det ville jo aldri skjedd i noen som jobbet i en investeringsbank eller et hedgefond. Og de har ikke da engang satt opp et utvalg som kan utrede dette her. Jeg så også på mange av de som satt i utvalget der, var jo tidligere Senterparti- og Arbeiderparti-folk. Jeg skrev en artikkel, jeg fikk ikke den på trykk da. Men jeg tror mange av de, man burde hatt flere utvalg da,
kanskje med litt motsatte folk som kunne, altså man burde fått litt diskusjon, I stedet for virker som mye av disse utvalgene settes opp for å liksom for å fraskrive seg ansvar, for da har man et faglig utvalg, ikke sant? Og så kommer de med en rapport. Ikke nødvendigvis, altså jeg sier ikke nødvendigvis at disse folkene bevisst sitter jeg tror ikke de bevisst sitter og lager noe liksom på bestillingsverk, men de er valgt ut I utgangspunktet, folk som har litt av de samme meningene, og så har de kanskje ikke engang folk som kompetente nok. Ikke med vilje, men altså de har rett og slett ikke fått inn de. Så jeg synes det har vært gjort en veldig dårlig jobb her, og dette går utover norsk næringsliv, spesielt, siden de ikke får noe, det har gått utover hytteeiere, altså hvorfor skulle ikke, altså en av argumentene jo selvfølgelig de som har hytter, de liksom, har du råd til hytte, så du en riking, da skal du betale mer til fellesskapet. Altså du skal ikke få så mye subsidier, sier de. Men altså, det koster 12 øre I snitt, ifølge NVE, å produsere 1 kilowattime. Og så selges dette for I snitt kanskje en krone, altså uten den strømstøtten så har det vært over en krone, altså I hvert fall når du trenger strøm på vinteren, så har det vært gått en krone eller høyere, ikke sant? Eller, ikke sant? Hvorfor skal, altså man burde vært glad for en som bruker litt mer strøm egentlig, så lenge du har strøm I nettet. Så burde du vært glad for en riking som bruker litt mer strøm, for da han betaler jo, altså forskjellen mellom 1 krone og 12 øre jo liksom det som går I statskassa, hvis prisen så da går jo 90%, det jo en vanvittig margin. Så jeg mener, liksom jeg synes de har kålet det ganske bra til her. Det var det mange partier som, og det var nok mye kraftbransjen også som har kanskje driver med litt lobbyvirksomhet. Det var nok en del I kraftbransjen som jeg tror skjønte at dette ikke ville bare gi et par øre endring I kabelen, men de, selv om mye av dette statlig og så videre virksomhet, så får du jo ikke sant, lønningen og jobbsikkerhet og bonuser og så videre jo, altså går det ser vi jo, Statkraft og så videre har jo og Statnett. Ja, ikke sant, I Statkraft var det jo temmelig, altså de ønsker, altså de som sitter og forvalter denne, og så nå jo mandatet profitmaksimering. Ja, det jo, og det jo det som Kjell Erik Eilertsen har sagt også, at det blir som, de opptrer som investorer og som holder på ute I det private markedet, altså de oppfører seg som privat bedrift med helt astronomiske lønninger, utvider antall mennesker, som du sier, og de lever sitt eget lille liv, da, som nesten som et aksjeselskap. Ja, Eilertsen har jeg følt meg litt på. Han jo en av de få politikerne som virker som har satt seg godt inn I dette her. Han demonstrerte foran Stortinget, husker jeg. Jeg var der selv med en plakat. Jeg sa maks 33 øre hadde jeg for moro skyld på plakaten. Gahr Støre har jo sagt bak talerstolen at nordmenn skal være første forbruker av norsk strøm. Altså sagt det gjentatte ganger, og så vi har det liksom svart på hvitt fra talerstolen. Et politisk, altså nesten sånn et krystallklart budskap. Her har vi ingenting å frykte, fordi nordmenn skal få adgang til denne strømmen først, og så havner vi I en situasjon hvor det bare, altså dette fremstår da som ren løgn, at vi har en statsminister som lyver til norsk befolkningen. Jeg skrev faktisk en artikkel om det I NRK som jeg fikk på trykk. Jeg overrasket meg at jeg fikk den på trykk på nrk.no. Jeg kalte det ikke løgn, men jeg kalte det bløff og brutte valgløfter. Der jeg nettopp tok noen av disse sitat, altså hva sa Støre og Åsland og så videre, og Vedum og så videre, altså de som vant regjeringen, altså kom I regjering og fikk flertallsregjering, hva sa de før de ble valgt inn? De gikk jo til valg på at altså det var jo ganske det var før denne strømpriskrisen og disse kablene kom. Strømprisen var allerede lav, selv om den hadde steget sakte over noen år. Og de gikk til valg på at de skulle nærmest ha enda lavere strømpris. Og så skjer det motsatte. Altså vi har ikke hatt høyere strømpris, ikke sant, historisk. Så, så jeg skrev, dette nesten en fare for demokratiet, skrev jeg, og grunnen jo altså alle politikere bløffer jo litt, sånn det bare blitt.
legge på valgflesk, eller hva du skal kalle det. De vet at, og kommer du som et mindretallsparti i regjeringen, for eksempel, så må du jo ofte sluke, du må sluke litt kameler. Du må kanskje få igjennom, du sitter sammen med et par andre partier, og så får du igjennom det ene viktige punktet ditt på barnetrygd, men du må kanskje gi opp det du hadde på strøm. Men her er det jo en flertallsregjering. Det var jo med SP og begge var jo for det samme på strøm. Og jeg mener når du går til valg på noe og gjør nesten det motsatte, så er jo demokratiet litt i fare, for da, hvem skal du stemme på da? Folk er rasjonelle, strøm er viktig, de stemmer på disse her. Og så leverer de noe helt annet. Forsvarsargumentet er selvfølgelig at de da skylder, nei, vi har prøvd dette er Ukraina-krigen. Men vi ser jo når de kablene kommer inn, og selv når gassprisen falt og så videre, så stemmer ikke dette her. De kablene har enorm betydning. Det er de fleste som virkelig skjønner dette her, har jobbet litt i markedet, og ikke hvis du jobber i kraftsektoren, så er det sikkert, da tør du nesten ikke å si noe om det, for du lever av disse, men jeg mener man det er nesten en, kanskje man burde hatt folkeavstemning på sånne viktige saker da. Ja. Der er du litt tilbake til den sveitsiske modellen. Nå var jo du nylig i Sveits. Jeg kan ikke, men så vidt jeg har skjønt, så har de mye mer folkeavstemninger på viktige nasjonale saker. Og kanskje fremst og fremst i kantonene også da. Jeg tror det er mer i kantonene, og det er det jeg også tenker med direkte demokrati, at på kommunalplan så må det være helt klart mulig i Norge å gjøre med folkeavstemninger, og så vel kanskje nasjonalt, tror jeg, noe sjeldnere. Men det er jo store papirbunker som sendes ut til borgerne, som de blir bedt å lese seg opp for, før de tar et standpunkt, som da, til forskjell fra Norge, kan du ha folkeavstemninger. Men jeg tror aldri gjennom norsk historie at det har vært noe bindende, disse folkeavstemningene. Så i Sveits er det bindende. Politikerne må utføre den politikken som folket har gått for. Okay. I Norge så kan ha folkeavstemninger, men politikerne kan velge å se bort fra det. Det er interessant. Ja. Ta litt vann, ja. Ja, ta litt vann. Så det vet jeg ikke helt sånn der. Jeg tror vi også har stemt en eller annen gang i tiden på om vi skulle ha monarki i Norge. Har vi stemt på det? Gjorde vi ikke det? Det vet jeg ikke. På starten av 90-tallet. Men jeg tenker litt med dagens teknologi, hvis du går litt tilbake før 1970 eller 1980-tallet, da var det ikke datamaskiner. Så å ha et valg da, det krever jo mye. Du må sette opp valgsteder, du må ha folk som sjekker stemmesedler og så videre, hva du stemmer. Det krever enormt med ressurser. Men i dagens samfunn så burde det være ganske enkelt, og det er jo under utprøving i USA, ikke nødvendigvis på hovedvalg, men det er jo under utprøving i flere land. Hvorfor kan du ikke stemme på telefonen, Lage en app som er secure. Der du kan, jeg kan jo logge inn i banken min, jeg føler meg ganske sikker, jeg taster inn personnummer, jeg taster inn passord, og så har du sånn bank-ID og så videre, Jeg har ikke opplevd... Jeg har hørt motargumenter for det, ja. Og det er jo rett og slett av overvåkningsaspektet, at hvis myndighetene kan koble alt fra din helseprofil til hva du stemmer politisk, at disse tingene kan bli brukt mot deg hvis myndighetene får en fullstendig kartlagt hvordan du står politisk, hvordan du står til økonomisk, helsemessig, at de får for mye data om deg og dine slagsider, at de også kan begynne, de lettere kan forhåndssensurere deg, de kan lettere stille deg, de kan lettere presse deg. I en tenkt situasjon hvor myndighetene får for mye makt, og du er for farlig eller for plagsom, så er det tenkt at det er for vår egen sikkerhet at vi ikke har disse digitale stemmesystemene ennå. Og så er det jo og argument 2 er vel dette med utenlandsk påvirkning. Ja, det er klart det er argumenter for og imot, og man kunne jo prøvd ut for eksempel på noe lokalvalg på viktige saker. Jeg tror det vil gå sakte, men sikkert dit, og man kunne jo kanskje lagd der du
det ikke myndighetene kan se hvem som har stemt da. Altså, det burde være mulig å løse software-messig, men... Sikkert mange som har tenkt den tanken allerede å stå klar med systemene, men da må det ha vært kanskje et eller annet sånn desentralisert opplegg som ikke myndighetene har. Der kommer jo krypto og blockchain inn igjen. Ja, blockchain kan jo være et svar på det, men da blir det jo sånn at man kan gå i sømne på, og man må kunne verifisere at du har stemt det du har stemt på, at alle spill må åpne kort. Da. Ja. Så det jo kanskje velgere vanskeligere å stemme på ekstreme eller ukjente partier hvis man blir overvåket, og folk ser det. Men vi tror vi må sakte, men sikkert gå inn for landing her nå, der vi bikker 2,5 timer her. Såpass? Ja, det litt sånn par personlige spørsmål på slutten, eller? Gjerne det, hvis det ikke for personlig, da. Jeg tror ikke det så juicy, altså, hvis det var noen som forventet det nå. Når du ser tilbake på karrieren din, hva det mest verdifulle du har lært som du gjerne skulle visst som 25-åring? Nei, det var jo det krakk i 87 da, at du lærer tidlig, altså da tappte jeg litt på, og da, altså jeg tror det en fordel, altså at du lærer, altså nå prater jeg om innen trading og sånn, at du lærer tidlig, at liksom, det mange andre som kanskje smarte, eller vel så smarte som deg, så du får en ydmykhet overfor, at du alltid stiller spørsmål, ikke sant? Har jeg skjønt dette her? Porteføljen min robust? Har jeg risikoen under kontroll? Så hva er det noe du, hvis du skal gi noen investeringstips til unge da, hvis du kommer noen bort til på gata, hva faen, jeg så deg på den dritbra podcasten som var til 2,5 timer, det bare, jeg har investert i dette, hva slags investeringsråd, eller kanskje investeringsretning ville du gitt en ung fremadstormende gutt eller jente? Jeg gir aldri direkte investeringsråd, og det vil jeg anbefale nesten ingen andre å gi. Men altså det det at du ikke tar opp for høy belåning, selvfølgelig. Altså ikke maks belåning i bolig, for eksempel? Nei, heller ikke det. Samme på bolig. For altså, du må tåle en smell, du må tåle et krakk, du må tåle et eiendom. Altså, spesielt i Norge, for i Norge hefter du jo, hvis du går personlig i konkurs, så hefter du jo nærmest for dette evig tid, så vidt jeg har skjønt. I USA det sånn at enkelte stater, så hvis du har gått konkurs, så liksom slettes gjelda di etter en del år, har jeg skjønt. Men altså, uansett, jeg ikke for høy giring, og selvfølgelig, og så det jo spre, altså det jo spre risikoen. Ikke ha alle egg i en kurv, spre deg på, altså hovedteorien at du skal spre deg på mest mulig. Jeg litt sånn, jeg føler ikke alltid det, altså noen ganger ligger jeg veldig mye i enkelte, men altså selv om jeg svir av det, så overlever jeg, for å si det sånn. Så det å være forsiktig, og så det kunnskap. Hva liksom det mest verdifulle i verden? Det etter min mening, ikke bare i finans, i livet generelt. Du skal aldri, kunnskap etter min, jeg sånn alltid sulten etter kunnskap da, på alle mulige områder, og jeg mener det den største verdien. Selvfølgelig, det kommer jo an på hvor du da. Holder du på sultihjel, så jo, ikke sant, så penger viktig, altså penger og mat, altså penger for å kjøpe mat jo det viktigste. Så det jo inne på dette behovshierarki og sånn, men for de fleste folk så som har det greit, så kunnskap lite som slår. En ting som også viktig å oppleve en eller annen gang i livet, dette jo sitat fra Peter Warren-podcasten du var på, alle har godt av en smell. Ja. Forklar det. Nei, da tilbake til denne historien, men jeg tappte hvis du taper tidlig, så får du en ydmykhet, og ikke sant, da du forsiktig neste gang, du tenker om 5 ganger i stedet for 1 gang. Men hvis du litt flaks, si at det børskraket i 87 ikke hadde skjedd, da hadde jeg jo bare fortsatt å tjene penger den gangen, altså, uten å måtte starte på litt skrasj igjen. Og da har jeg allerede tatt opp et lån, og så sier at du tjener penger, da tar du kanskje opp enda større lån. Da taper du jo kanskje den gangen du har 90% giring, da. Altså da mister du hus, og da mister du ikke bare den sportsbilen du drømte om akkurat der og da mister du både hus og grunn og ha gjeld på, ikke sant? Så det godt å ha en smell tidlig i karrieren, for det veldig lett
det veldig lett å bli ovenpå, altså... Hybris. Og så gjelder det å diskutere med, altså spar ideer med andre, gjerne med, og som har andre syn. Ikke omgå bare ja-mennesker, det jo en sånn veldig fare både i ledelse og i akademia også, ikke sant? En del som bare omgås, de liker å ha en sånn ekkokammer rundt seg, og da blir det jo veldig lett å tro at du har rett, for ikke sant? Alle smarte, og de smarte, ikke sant? Men du henger bare sammen med andre smarte folk som har god utdannelse og så videre, men som enige med deg. Ja. Det jo, oi, da vet du at du har rett. Men ikke sant, det finnes kanskje en del andre smartinger der ute, som mener noe helt annet. Og min erfaring var i USA, så var det mye mer... For eksempel, jeg var ute på Nasim og han Mandelbrot på noen lunsjer, for de bodde begge like ved meg. Og de satt jo og skjelte hverandre ut. Men samtidig med et smil og lo. Ja. Ikke sant? Og fikk virkelig sperra, og det ser du veldig lite av I Norge det litt sånn, og jeg har vært på en del norske og på amerikanske konferanser, og så kan folk gå liksom I strupen for hverandre, og med en gang de ferdige med seminaret, så de jo bestevenner og sitter, og I Norge har jeg vært på noen seminarer der jeg liksom stilt virkelig kritiske spørsmål til noen, og så vil de ikke liksom hilse på deg I lunsjen etterpå. Det liksom, aha, det var jo bare faglig, det var jo ikke noe personlig, ikke sant? Det litt sånn... Nå har jo Norge blitt litt bedre der, tror jeg, etter hvert, men på grunn av mer... Det føles ganske sånn... Jeg har inntrykk at du skal ikke ha veldig stor spredning av meninger hvis du skal tilhøre en flokk, eller vennegjeng, eller et kollegialt miljø. Nei, det det jeg mener, så det Og ja, altså I akademia det mye... Jeg vil påstå at det mye sånn kanselleringskultur og sånn der, altså Hvis du ikke medlem av en sånn viss, for der det mye sånne flokker og mentalitet på visse temaer, og hvis du liksom går litt imot der, så liksom ser du, altså du får kanskje ikke forskningsmidler da, du blir kanskje ikke forfremmet, du holdes litt utenfor. Har du prøvd kansellert eller marginalisert? Ja, jeg vil påstå det. Jeg har fått, altså det var en professor fra Danne Universitet som jeg kritiserte, eller han kritiserte meg I første avisen, og så kom jeg med et motinnlegg, og da sendte han e-mail liksom til toppsjefen og sesa meg og sa liksom, han der det vel ikke tjent med å ha på universitetet der. Altså da bare, jeg skrev jo bare at jeg sa du må gjerne kritisere meg I avisen, og jeg kommer til å si hva jeg vil I avisen. Og han mente jo også at han redaktøren burde trekke det innlegg, men altså jeg mener, det skal jo være, så min erfaring jo litt at altså det begrenset free speech egentlig overalt I samfunnet. Du må, altså du må ha det vi I USA kaller fuck you money, altså det jo et rått begrep. Hva vil det si? Det vil si at hvis du har nok oppsparte midler til at du ikke redd for å miste jobben på noe, eller ikke bare miste jobben, for det det jo få som gjør, men altså at du ikke redd for at du ikke blir promotert, du ikke redd for at du ikke får forskningsmidler, eller at du da kan du si hva du vil. For da, ikke sant, da du har midler nok. Hvis du ikke har det, så tror jeg veldig mange redd for å si noe. Men, altså... I bedriftskultur så det, altså, men spesielt I akademia fremstår jo selv som liksom vi stedet for free speech, vi fredet for der du kan diskutere hva du vil og komme hvilken, men min erfaring nesten det motsatte, altså på Wall Street og blant, fordi på Wall Street så de fleste som har overlevd lang tid, de avhengig av folk rundt seg som sier det motsatte for å få testet ut, og som kritiserer dem når de ser feil, og da tenker du deg 3 ganger om, ikke sant? Mens I akademia det mye mer sånn ekkokamera. Men det avhengig av tema da. Noen temaer det liksom lov å, men liksom det et sånn hovedtema, kanskje, altså dette med, altså hvordan du skal løse det grønne skiftet for eksempel, da det ganske snevert av inntrykk av for eksempel. Ja, det jo mer myk vitenskapen blir på universitetene, jo mer og hvor vanskelig etterprøvbare forskningsresultater og versus den litt mer bunnsolide hard sciencen, så det jo jeg vil tro at det den første delen av hvor det vanskeligst å bli tatt på disse her tingene som du snakker om nå, med at det et veldig konsensusdrevne miljøer da. Ja, I hard science det litt lettere, for da kan du, altså hvis den gjør feil I en matematisk, altså da kan du liksom påpeke, her har du
det stemmer ikke med dataene. Og selv der det mange som vi var inne på tidligere, de holder fast i Gauss-modeller, fordi de bryr seg ikke så mye om hva dataene sier, de mest opptatt av fine modeller. Ja. Mens i mykere science, så det veldig mange som slenger rundt seg med begrepet bærekraft. Og så, jeg var jo inne på det i en artikkel i avisen, det holder jo ikke bare å si at vi skal, for eksempel, jeg tok eksempel elektriske biler da. Jeg tror på elektriske biler på fremtiden, men å si at bærekraft nå raskt alle skal ha elektriske biler, altså du må jo tenke på risiko. Hva hvis det for eksempel hvis det en militær situasjon eller et eller annet, eller det kan være flere grunner til at strømmen går ut, det kan være solstorm som NASA har skrevet om, det slår ut masse transformatorer og så videre. Det ikke fordel at vi da har litt hybrid også biler for eksempel? Så, og sånn det mange problemstillinger, du må også ta med risikoen, det holder ikke bare at dette ser grønt ut. El-tanks, det vel også en sånn... Ja, det kan også være en slik sak, ja. Men du, vi må jo si til de som hører på at de må jo komme seg ut på Amazon, eller hvor den nye boka de selges? Jeg har en ny bok på Amazon som heter Wall Street Short Stories, Economic Warfare, Corruption and Greed. Yes. Så der det 88 sånne korte historier som dreier seg om alt fra med forskjellig syn på cryptocurrencies til innsidehandel, til pengesystemer, til alt mulig rart. Det fiction, men det iblandet masse, mange elementer jo da så en del av historien, tenker du, dette kan ikke skje, eller og så googler du, så finner du kanskje, ikke på alle historiene, men en del så finner du, dette har jo skjedd, eller dette har masse elementer fra virkeligheten. Hvor stor andel ekte historier, og hvor stor andel fiksjon i boka? 50-50? Nei, altså alle historiene fiksjon, men det elementer og det kan man jo prøve altså det elementer som blandet litt sammen der da, så det jo en del av å lese boka. Og noen som sitter i finansmarkedet vil jo kanskje si, åja, det var jo det, ikke sant? Jeg vil anbefale boka på det varmeste, jeg har den på nattbordet, så og hver historie på sånn 2, 3, 4 sider. Stemmer. Veldig lettleste, kjappe, korte, morsomme, interessante, tankevekkende historier. Så jeg har kommet en kvart inn i boka nå, så jeg slowplayer den boka på nattbordet nå. Så den kan anbefales, og det spesielt til dere som har ekstremt lav konsentrasjonsevne og ikke greier å lese mer enn 2-3 sider av gangen, så det helt perfekt lektyre. Det jeg tenkte litt på. I dagens samfunn hvor jeg vant til Twitter og... Nettopp. Kort historie. Men du, jeg må si, det jo morsomt, jeg gravde tilbake i mailen, det var jo første invitasjon til deg, jeg var jo allerede tilbake i 2020, så nå har vi endelig fått det til. Ja, takk for det. Artig å være her, og se det fine studioet ditt her. Det var veldig hyggelig, og så det jo åpen dør. Velkommen tilbake når som helst, når du har noe på hjertet, og det jo masse andre ting for finans og politikk vi kunne prate om. Det var det vi rakk i dag. Da tar vi 5 timer i morgen da. 5 timer i morgen notert, og så skal du få med deg noe, det jo sponsoren til podden her, jo Folio her borte, med sånn der en sånn termokopp, og så har jeg Comfy Balls som sponsor. Kjenner du til de? Nei. Nei, det boxershortser. Ok, takk for det. Så da kan du fylle opp garderobeskuffen når du kommer hjem nå. Ja, nettopp. Takk for det, du. Så da har vi nevnt det, og da må vi si takk for nå, takk for at du har hørt på, og så sjekk ut nye boka, så jeg skal legge en link nede i episodebeskrivelsen, så burde du sende meg en link etterpå, så ordner vi det ned der. Supert. Perfekt. Takk for tiden, takk for praten. Takk for å bli bedt inn, og hyggelig prat. I like måte.